Hardcore. I hardcore Minecraft. Oh, bro, er det sånn det ender? Game-moden, hvor man faktisk dør når man dør. Nei, ikke si små! 320 dager. Så mange timer. God, det er mange. Jeg kommer til. Nei! Var ikke sant det skulle hende? Nei, jeg dør ikke nå! Jeg dør ikke nå, jeg sverger! Jeg er mannen med gaffamikk. Jeg må seriøst fikse det her. Altså, en som lever av YouTube, det går ikke. Sånn, der er den rett. Så jeg er mannen med gaffetær på mikken, og jeg overlevde 320 dager i Hardcore Minecraft. Og jeg snakker i fortid fordi det utenkelige skjedde. Det som ikke skulle skje. Jeg skal nå vise dere hvordan jeg døde. Det er så sydest. Men ikke trykk dere bort etter dere har sett den, fordi jeg har lyst til å høre med dere hva slags hardcore-serie jeg skal kjøre. Det er noen kule varianter der ute, og jeg har lyst til å kommentere det der nede. Jeg skal gå gjennom det etterpå. Men først, hvordan Rob the Pleb ble slakta etter 320 dager i Minecraft Hardcore. Åja, å fy fader deg. Den aimen hans da. Men altså, er det sånn at jeg burde bruke den spawneren til å lage en... Åja, der kom den dude løpende, så jeg. Burde jeg lage en XP-farm med det? Raft! Vet du hva? Jeg har så lyst å spille Raft. Men vi må vente på... Fordi Ruben og Sondre har et liv, skjønner du? Men det er Ruben her forresten. Ruben, skal du spille landsbyen? Åh, bro, er det sånn det ender? Er det sånn det ender? Nei, ikke si små! Det klarer jeg seg ikke. Åh, my god, det er mange. Jeg kommer til å dø. Nei, jeg dør ikke nå! Jeg dør ikke nå, jeg sverger! Fortnite skills. Nei! Jeg visste jeg ikke skulle spry meg det. Så ja, det var måten jeg døde på. Jeg føler meg litt dum, men jeg synes det var utrolig gøy å gjøre den challengen her. Og det har jeg lyst til å spørre dere om. For jeg har lyst til å fortsette med Hardcore Challenge. Men denne gangen så har jeg lyst til å prøve en modpack. Og by the way, hvis dere vil jeg heller skal ta Vanilla Challenge om igjen, kan dere kommentere det også. Det er tre challenges jeg har lyst til at dere skal stemme på. Og de har jeg sett på Forge Labs. Challengene ser dritkule ut. Det første er Arctic Modpack, hvor du er i et frossent landskap, hvor det blir kaldere og kaldere og kaldere. Og vi skal prøve å overleve. Og det er hardcore, så ja. Jeg synes det ser veldig spennende ut. Nummer to, det er Zombie Modpack, hvor zombiene etter hvert som dagene går muterer og blir raskere og raskere og kan slå gjennom blokker for å ta oss. Også hardcore. Og nummer tre, Jurassic Park Challenge. Samme greia, bare at det er med dinosaurer. Så stem nummer en, Arctic. To, zombier. Eller nummer tre, Jurassic Park med dinosaurer. Så skal jeg prøve å overleve der i hardcore. Jeg har ikke bestemt meg for om jeg gjør det solo eller om jeg tar med noen, men jeg tror kanskje jeg tar med noen. Jeg tror det blir kult. Og da er det sånn at hvis en av oss dør, eller kanskje vi fortsetter. Vi får se. Jeg vet at denne videoen ikke ble veldig lang, men hvis dere digger Minecraft, trykk på den like-knappen, det hjelper meg veldig mye. Og hvis du ikke er abonnert, så gjør det. Jeg tror nemlig at du som ser på, har sett på flere videoer, og så har du fortsatt ikke bestemt deg for om du skal abonnere eller ikke, men jeg hadde blitt veldig glad. Så ja, that's it. Da ses vi i neste stream eller video. Ha det! God morgen, folkens. Vi er på en øde øy. Den gode nyheten er at det er veldig, veldig fint vær. Den dårlige nyheten er at... ja, det er ingen trær. Så det første jeg gjør er å skru opp render distance, og så håper jeg at jeg finner noe land i sikte. To the lie, der borte er det en øy. Stor øy. Med masse trær og masse sand. Det er akkurat det vi trenger for å lage vår undervannsbase som vi har planlagt. Enda en øy.
masse stein og sand. Kan være interessant å utforske senere. Så det første jeg gjorde var å finne et sted hvor jeg skulle ha undervannsbasen min. Jeg ville aller helst ha et fint sted med litt bra utsikt, og da fant jeg denne fine ravinen. Jeg tror det kan bli en veldig fin utsikt når jeg får satt opp basen min med masse vinduer. Så etter jeg fant et passende sted å ha base, så var det bare å sette i gang og skaffe alt det basice man må ha når man starter med Minecraft. Det første jeg startet å farme med var selvfølgelig trær, fordi jeg trenger en trepickaxe for så å samle stein, lage steinpickaxe. Dere kjenner drill. Alright, etter at trepickaxen var lagd, så ville jeg finne et sted jeg kunne ha min aller første, men midlertidige gruve. Jeg sier midlertidig fordi vi skal selvfølgelig ha alt samlet eller connectet til undervannsbasen. Så dette er kun for å skaffe vår første iron og forhåpentligvis vår første diamond. Jeg fant et passende sted, begynner å grave inn. Begynner å slå med hånda på dirt, som ikke er dirt. Det er et nytt materiale som Rob aldri har sett før, og man må bruke pickaxe. Lage steinhakka, steinøks, og så klart et sverd, fordi vi spiller hardcore. Møter jeg noen, så må jeg klare å drepe dem. Eller løpe. Hvis jeg dør, så er spillet jeg ferdig. Jeg klarte å finne kull ganske tidlig, rett ved siden av basen egentlig. Lagde da bare 4 torches ut fra en kull, og bestemte meg for å ha en torch i hånda, i stedet for å plassere den. Bortsett fra den, den vil jeg plassere. Gjør det litt fint innen der jeg skal ha midlertidig gruve. Farm litt mer tre, fordi det er snart natt, og tre er vanskelig å samle om natta, fordi natta er farlig. Etter at natten var falt på, var det på tide å komme seg inn, for å unngå monstre. Og jeg var på utkikk etter min aller første iron. Jeg hadde bestemt meg for at level 18, det var et bra sted å starte for å finne iron. Satte opp et lite fint naust. Vel, det er ikke naust, men kall en bod med furnace og workbench. Dette er kun for å kunne smelte det aller første jeg har, og eventuelt kukkemat, som jeg ikke har. Ja, jeg ble veldig sulten. Fortsatt å grave ned. Sjekke hvilken level jeg var på. Begynner å stripmine. Dere som har spilt Minecraft, dere kjenner til dette. Bestemmer meg for å ha en liten workbench her nede, samt en kiste. Som jeg selvfølgelig ikke kunne åpne, fordi jeg er pleb. Løste det fort med å åpne opp over kista. Fortsatte å stripmine. Fant ganske mye kull. Fant gull! Som jeg ikke kan plukke opp, fordi jeg fortsatt bare har steinpickaxe. Og der fant jeg endelig min første iron. Selvfølgelig bare 2. Akkurat ikke nok til å lage en pickaxe. Så jeg må fortsette å mine. Etter litt research, fordi jeg ikke fant en dritt, da så jeg at det beste var å være på level 12. Og så der ja. Selvfølgelig fant jeg diamond. Med en gang, så å si. Ikke egentlig, jeg minet ganske lenge. Men jeg fant 5 stykk, og jeg var veldig glad. Og så fant jeg litt gull, som jeg kunne mine. Fordi jeg endelig hadde iron pickaxe. En bra natt i mina. Så etter å ha farmet det basice i gruva mi, så måtte jeg ha masse sand. Og grunnen til det er fordi vi skal ha sand til 1. Lage glass. Og 2. Vel, vi kommer til det, dere skal få se det. Faktisk, så ikke gå noe sted. Jeg møtte min første creeper. Og zombie. Dette var et veldig farlig moment. Som gikk bra. Creepers kan være enden på vår reise. Fordi som jeg har nevnt tidligere, dør vi her, så er denne verden over. Dette er hardcore, tross alt. Etter å smelte litt sand i glass, så var det på tide å gå ut til der jeg skal ha base. Møtte en kompis på veien. Vel. Jeg tror jeg var mer kompis enn han, for han ville spise hjernen min. Så fant jeg stedet jeg ville bygge base, og det er veldig, veldig, veldig dypt. Og det første jeg starter med er å bygge en rett linje med stein. Skjønner fort at det her kommer til å være en ganske slitsom prosess, fordi jeg må huske å puste underveis, så jeg får ikke gjort så veldig mye i slengen. Setter opp også en rett linje med glass. Jeg må plassere glass på 3 ulike punkter, og grunnen til dette er for å lage en vei ned til basen. Jeg hadde skaffet litt fisk, så jeg kunne endelig spise. Fullfør veien ned. Hopp og drukne.
men det gikk bra. Så vidt. Etter å ha fullført, så må jeg fylle hullet med sand, og grunnen til å gjøre det er fordi da fjerner jeg vannet. Enkelt og greit. Jeg så en undervannsbase på en tutorial på YouTube, og skjønte fort at dette var en fin måte å lage inngangen på. Det er den tutorialen jeg egentlig følger, fordi jeg pleier. Vi skal selvfølgelig gjøre det på vår egen måte. Gjøre det til vårt eget hjem. Og folkens, hvis dere bestemmer dere for å gjøre dette, husk å ta med en stige. Så dere kommer opp igjen. Så etter at inngangen ned var klar, så måtte jeg utvide litt. Jeg startet med å lage en liten gang bortover før vi skal begynne på området hvor huset er. Må bare huske å puste underveis. Satt opp en dør. Og her kommer også sanden til bruk, som jeg nevnte tidligere at dere skulle få se. Vi trenger det for å fylle opp, sånn at vi fjerner vannet. Igjen. Vi begynner å sette opp ramma til huset vi skal ha. Huset skal ha 3 etasjer. Eller skal vi kalle det base, undervannsbase? Ja, samme. Det skal uansett ha 3 etasjer. Og vi følger basically oppskriften til han duden på internett blindt på akkurat det her. Som dere ser så tok dette ganske lang tid. Fordi jeg kan kun plassere eller gjøre så mye før jeg må puste igjen. Så det var en ganske slitsom prosess. Fikk besøk av noen kompiser. Og det var ikke få av dem, det var 3 eller 4 stykk. Men det er greit, jeg drepte dem. Fortsatt bygge ramma. Mister litt liv underveis, men det må man bare regne med. Begynner å ta form. Jeg er ganske fornøyd. Bestemmer meg for å ha 3 gulv i andre etasje. Fullførte 3 gulvet, så ned på hvor mange glass jeg har og skjønte fort at ja, jeg må hente mer sand fordi vi må ha masse glass. Fordi alle sidene skal være vindu, så vi kan se ut. Vi er på en måte et slags motsatt akvarie. Etter å ha samlet nok sand og lagt glass av det, så begynner jeg å fylle opp. Fikk endelig tettet igjen, og da var vi trygge. Da slipper vi at zombier kommer på besøk. Første etasje skal være laget av stein. Og så begynner prosessen med å fylle alt med sand. Det tar tid. Og etter å ha fylt alt med sand, gjett hva folkens? Ja, vi er nødt til å fjerne alt igjen. Den gode nyheten er at nå er det ikke noe vann her, og vi kan leve her som vanlig. Hurra. Ja, jeg er fornøyd. Det er ikke store områder enda, men vi skal ha 2 etasjer til. Bestemte meg for å spare på plassen, i alle fall midlertidig, og ha plassert furnaces og workbench under trappa. Sånn ser du folkens, vi har også en kiste til å ha ting i. Jeg er egentlig ganske fornøyd. Ah, så eventyret fortsetter, men det er natt. Og det var på høy tid at jeg lagde en seng, så jeg gjorde nettopp det. Natt er farlig, så fremover så ønsket jeg å legge meg hver gang det var natt. Jeg var på vei ut døra for å bygge videre på huset mitt, da jeg kom på at Ørjan Viste kommenterte: «Hei, hvis du har lyst til å være tryggere, lag et skjold.» Vel, det var den korte versjonen. Så jeg lagde et skjold, fordi jeg har ikke lyst til å dø. Dør jeg hardcore, så er game over. Jeg testet skjoldet litt. Ja, det funket det. Et annet tips jeg fikk var, hvis jeg ville overleve lenge, så måtte jeg bruke båt, pega noen av de vannsommene som jeg har drept tidligere, kompisene mine. De har en trident de kan kaste. Og den dreper visst nok med kun noen få kast,
Så uten å stille spørsmål ved tipset, lagde jeg båt for å være helt sikker på at denne episoden var ikke den episoden jeg skulle dø. Så, jeg fikk et tips om å lage vannheis. Jeg trenger vel ikke vannheis. Denne stigen er jo ikke så lang. Så før jeg kunne fortsette på mitt legendariske undervannshus, vel, mitt omvendte akvarie, så var jeg nødt til å skaffe litt mer sand, for jeg trenger sand til å lage glass. Flott tid til å bruke båten for å reise over. Så startet innsamlingen av sand. Masse sand. Jeg bestemte meg for at jeg ønsket å ha oak eller eiketrær, fordi jeg har en resource pack som gjør at eikeplanker blir et veldig fint gulv og ser nesten ekte ut. Eikeplankene måtte nesten utsettes litt, fordi jeg fant et sunket skip som da kan inneholde ganske nice stash i kista, som dere ser her. Det var ikke super nice, men det er greit. Der ser dere et eksempel på hvordan eikegulv ser ut. Det ser kanskje ikke så bra ut her på båten, men når det kommer inn i leiligheten under vann, så kommer det til å se ganske kult ut, synes jeg, så dere får bare vente og se. Det begynte å bli natt, og jeg fant ut at jeg måtte komme meg hjem veldig snart, fordi natt er farlig. Var det en trident-lyd? Nei, sikkert ikke. Til tross for at det var natt når jeg kom hjem, så overlevde jeg, og ja, kanskje en stigen her tar litt lengre tid enn jeg ønsker å innrømme. Jeg fikk noen eikeplanker fra båten, og tenkte bare bytte ut det foreløpig, så jeg får jobbe litt mens jeg natt. Det ser ikke veldig bra ut før jeg har fått alle plankene opp, men dere ser da hvordan det begynner å bli. Men på tide å legge seg, det er natt. Ah, enda en ny dag, og stigen føles ikke kortere enn i går. Kanskje jeg må skaffe en vannheis etter hvert. Jeg startet dagen med å begynne å fylle opp øverste rommet med glass. Jeg hadde ombestemt meg med steinrammer rundt, og ønsket bare å ha en fiskebolle på toppen, så jeg kunne få mest mulig utsikt i rommet jeg skulle sove. Fikk så klart besøk av en kompis. Ikke noe problem, slakter han bare med sverd og skjold. Halla, bro. Ja, så det viser seg at det var en Trident-zombie jeg hørte, og han har fulgt etter meg. Og ja, han skyter hardt. Så jeg bestemte meg for, ok, det beste jeg kan gjøre nå er å backe og bare investere litt tid til å skaffe meg armor før jeg tar han, for jeg må ta han. Og grunnen til det er fordi nå er han i området mitt, så hvis jeg bare går ut og bygger nå, så er han der. Så denne zombien må dø. Etter en liten stund klarte jeg å karre meg opp på brygga mi. Gikk ned den treige stigen min. Må ha litt påfyll for å få liv igjen. Og jeg visste at jeg hadde noen iron bars igjen som jeg kunne bruke til å lage rustning. Bestemte meg for å lage bukser. Og chest. Da var det bare å gjøre seg klar til å ta zombien. Jeg måtte hente alt mot jeg hadde. Jeg var ganske redd. Og stigen her som er så lang ga meg masse tid til å ombestemme meg. Men jeg måtte gå. Zombien gikk ingen steder. Men hvor er zombien nå? Der da, selvfølgelig fikk han den første skudd. Men nå har vi lokalisert han, og vi vet hvor han er. Alt vi trenger å gjøre er å komme oss bort til han og slå han med sverdet. Noe som ikke er bare, med tanke på at jeg må holde skjoldet oppe. Etter å ha jukka meg frem og tilbake superlenge, så fikk jeg en første slag. Og da fikk han selvfølgelig inn et kast til. Det er ikke mange kastene igjen nå før hele denne Minecraft-verdenen er over, og serien til Rob vil ta slutt. Og der følte jeg at jeg fant en teknikk som funket. Jeg holdt kontroll og svømte fort bortover. Hoppet på en måte bortover. Og slo. Og blokka. Og endelig klarte jeg å drepe den zombien her. Det var en kamp til døden, og heldigvis gikk jeg seieren ut av den. Det gikk bra, og etter jeg drepte den sinnssyke Trident-zombien, som jeg håper jeg aldri møter igjen, så var det tilbake til jobb og begynne å fylle opp toppetasjen med glass. Og som dere vet, så ønsker jeg å ha eikegulv for å få den fine resource-packen på det, men jeg mangler eik, og derfor bestemte jeg meg for å gå og finne eiketrær som jeg kunne farme. Heldigvis hadde jeg båt, og det gikk relativt raskt å komme seg fram. Jeg fant noen søte, dumme kuer. Jeg ønsket ikke å drepe dem, men jeg måtte ha noe mat. Beklager kuer. Og så fant jeg en gris. Beklager grisen.
Jeg fant eiketrærne jeg var ute etter, og startet å farme de. Så reiste jeg hjem, og se så fornøyd jeg var. Men så skjedde dette. Jeg fant aldri ut hva det var. Så måtte jeg gå ned den litt for lange stigen igjen. Lagde eikeplanker og byttet ut gulvet i hele andre etasje. Jeg ble fornøyd. Jeg syntes det ser bra ut. Bestemte meg for å legge eikegulv også i tredje etasje. Gikk opp den lange stigen. Og begynte så vidt å legge eikegulv. Men så ble jeg redd for den lyden der. Jeg aner ikke hva den lyden der var. Så jeg gikk og gjemte meg og la meg. Da var det ny dag, og den stigen her begynner å irritere meg. Den vannheisen kan ikke komme raskt nok. Fortsatte på eikegulvet mitt. Tok litt tid fordi jeg måtte opp og hente luft hele tiden. Så er det den kjipe prosessen med å fylle det rommet her. Og ja, flere av dere har tipset meg om å bruke svamper. Men folkens, hvordan får jeg svamper? Jeg er temmelig sikker på at jeg kommer til å dø og miste verden min hvis jeg går og henter den. Uansett, fylte rommet og fjernet vannet. Apropos det å fjerne vannet, så fikk jeg et tips om å sette fakkel under sandblokkene for å farme det og spare spaden. Og ser man det, det funket. Tusen takk for et bra tips, Knut Johan. Da var endelig rommet helt tørt. Ja, minus lekkasjen, men det skal vi fikse. Og jeg synes det ser veldig bra ut med eikegulv. Jeg var ikke helt sikker på hvordan jeg skulle designe trappa. Men jeg kom fram til noe jeg var sånn høvelig fornøyd med. Ja, jeg synes det ser greit ut. Da var det på tide å sove, fordi dagen etter så ville jeg fullføre øverste etasje. Og som dere ser så har jeg startet på en ramme. Den rammen ville jeg egentlig ikke ha, så det må jeg fjerne, og det, ja. Under vann så er det ikke digg å fjerne stein. Det tok tid å fikse alt det her, og jeg tok litt damage, ganske ofte egentlig. Men, etter langt om enn, så ble jeg endelig ferdig med glassbolla mi. Og jeg ble fornøyd. Men det som er viktig er at øverste etasje har to lag. Og grunnen til det er fordi, som dere så i sted, så lekker det fra taket dersom det bare er en blokk imellom. Så jeg måtte legge to lag med glass. Det tok ikke lang tid, og jeg ble endelig helt ferdig med huset mitt. Det gjenstod kun å fjerne vannet i øverste etasje, og ja, som den pleben jeg er, så tettet jeg hele veien ned, så jeg var støkk i vannet. Jeg trodde virkelig at dette var slutten på en ikke så alt for lang historie enda. Men jeg overlevde akkurat! Jeg fikk til slutt fjernet vannet, og da gjenstod det å gjøre litt siste finish på rommet før jeg skulle begynne å møblere. Og det var å da fjerne ramma som jeg lagde feil. Det tok litt tid, skal jeg være helt ærlig. Jeg ble endelig ferdig med Casa Robin, og det eneste som mangler er interiøret. Jeg har ikke helt bestemt meg for hvordan jeg skal innrede det, men for dere som har lyst å gi meg litt inspirasjon, gjerne tagg meg bilder eller send meg et bilde på Instagram, @robdosør. Men sånn ser det ut, folkens. Gjerne kommenter hva dere synes. Jeg vet ikke, jeg synes det ser utrolig kult ut med den glassbolla på toppen. Jeg vet ikke hva dere synes. Det har vært en ganske tøff vei. Jeg har holdt på å dø to ganger. En gang fra Trident Summon. Og så en gang hvor jeg rett og slett bare var super noob. Og det var virkelig close til å dø. Jeg må virkelig ta meg sammen om jeg skal klare å få til en lang serie på det her. Fordi i hardcore Minecraft så er man ferdig om man dør. Ah, her er vi. En ny episode av Hardcore i Hardcore Minecraft. Serien hvor hvis Rob dør, så er serien over. Dette er leiligheten jeg har lagd over to episoder. Hvis du ikke har sett dem, så er det en spilleliste linket der nede og oppe i høyre hjørne. Som dere ser her, så har jeg forsøkt meg på en hemmelig vei under senga. Men jeg mangler pistons, eller sticky pistons for å være nøyaktig. Og inntil jeg får det, så kan jeg dessverre ikke ha en hemmelig vei. Så i løpet av denne episoden skal jeg forsøke å finne sticky pistons. Foreløpig så skal vi holde oss til å utvide den hemmelige veien, eller hemmelige rommet,
Her skal vi nemlig få en svær, hemmelig undervannsbase. Det dere ser oppe er kun leiligheten, mens det som er under leiligheten skal bli hele basen. Alt fra der vi lager mat og gror hvete og alt annet, til hemmelig laboratorium, enchanting, hemmelige veier til andre steder. Ja, dere ser hvor jeg vil hen. Så det tar litt tid å hogge ut alt sammen, men som dere ser her så begynner vi å få det første rommet, en slags gang, eller transportrom. Ja, jeg vet ikke hva jeg skal kalle det. Det var ganske mye stein som skulle ut, men det blir enda mer stein som skal fjernes etter hvert. Etter å ha laget det første transportrommet, så skal heisen ned. Vel, jeg har fortsatt bare stiger. Men, da skal vi lage en etasje under, som skal være den botaniske hagen min. Og her skal vi ha hvete. Ja, vi starter med hvete. Og nytt rom betyr enda mer stein å hogge ut. Yay! Heldigvis var det ingen slemme sommer som kunne ta meg her nede. Ja, etter langt om lenge så var bagene mine full av stein, så jeg bestemte meg for å lage et lite rom der nede, som inneholdt kister, med tilhørende skilt, så klart. Etter å ha hogget ut hele den botaniske hagen, vel, første del som skal inneholde hvete, dere får se det snart, så var det på tide å hente litt jord eller dirt, fordi jeg rett og slett trenger jord eller dirt for å plante hveta mi. Enda mer utgraving. Deilig. Da var det på tide å fylle opp stedet med jord. Jeg har laget små firkanter med masse lys rundt, slik at hvetene kan vokse. Deretter måtte jeg hente litt vann, fordi man må ha vann. Det tok ganske mye tid å komme hit, men jeg synes det ble verdt det. Jeg synes den botaniske hagen begynner å bli fin. Dette er selvfølgelig bare helt i startfasen, og vi kan pynte og gjøre som vi vil senere. Akkurat nå så trenger jeg mat, og det er første prikk. Jeg bestemte meg også for å ha litt ekstra lys i taket. Uten lys vokser hveten inte. Så etter at versjon 1 av min botaniske hage var ferdig, så ønsket jeg å komme helt ned så vi kunne stripmine for diamanter. Alle som har spilt Minecraft vet hva stripmining av diamanter er. Basically går det ut på å finne diamanter så fort som mulig. Det gjorde jeg på nivå 12, fordi jeg har lært. Og bare for å sikre meg at jeg ikke dør på grunn av at jeg faller ned som den pleben jeg er, så heller jeg litt vann nederst. På den måten så er jeg sikret. Og litt tidligere så snakket jeg om at jeg hadde lyst til å ha transporttunneller til andre steder under bakken. Og jeg tenkte, stripmining mens jeg lager en tunnel. To fluer i en smekk. Så jeg bestemte meg for å lage tunnelen 3x3, så det ser litt kult ut. Og for å si det mildt, så tok det ganske lang tid, fordi vi minet ganske langt, så jeg kommer bare til å speede litt opp på det partiet her. Så kom jeg til et punkt hvor jeg mente, ja, dette er langt nok foreløpig. Og som dere ser, så er det ganske langt, spesielt med tanke på at vi har minet 3x3. Kan bli en kul tunnel senere. Hveta mi begynner å vokse, ser veldig bra ut, her blir det mye mat. Så etter å ha vært under bakken dritlenge, bestemte jeg meg for, vet du hva, la oss skaffe de slimeballsa, så jeg kan lage stick i pissen, og da kan vi få hemmelig vei, eller hemmelig dør under senga. Akkurat nå så er det bare et hull under senga. Så jeg bestemte meg for å ta båten min i en retning, kjempelangt, helt til vi kom til en swamp. Det var ikke så lett å finne med en gang, men etter en lang vei fant vi endelig en swamp. Her har jeg hørt at hvis jeg overnatter, så er det størst sjanse for å finne slimeballs, eller slimes som dropper slimeballs. Og når dere ser meg gå her, ja, da tenkte dere at det må jo være det enkleste i verden. Men så kom natten, og jeg bestemte meg for at jeg skulle ha et lite shelter som jeg kunne gjemme meg dersom det ble for mange mobs. Ikke veldig stort, bare superlite, akkurat nok til å føle meg litt trygg. Og da var det på tide å jakte etter slimes. Noe som skulle vise seg at ikke bare var bare. Litt lys må til for å finne igjen skjulet mitt. Om første slemming, eller kompis som jeg liker å kalle dem. Ja, enkelt nok. Pil- og bueskellisene var derimot litt verre, men jeg hadde skjold, så det gikk bra.
Jeg lette langt om lenge, men det eneste jeg fant var skellies. Og noen edderkopper. Definitivt ingen slimes. Hvis noen av dere vet hvor jeg kan finne slimes, gjerne kommenter. Og her ser dere Rob, så havna jeg i en liten knipe. Endte med at jeg løp, sånn det pingla jeg er. Jeg mistet en del liv, så jeg måtte spise litt. Og så bar det ut igjen for å lete etter slimes som ikke finnes. Jeg drepte og drepte og lette og lette. Snart var det dag. Ah, noe grønt nå. Ah, det er bare en creeper. Damn it! Det gikk bra da. Det var også en kompis med hjelm. Fortsatt ingen slimes. Og etter å nesten gi opp håpet på slimes, så var det det jeg gjorde. Det var kun creepers. Så kom dagen, vi overlevde natta, til tross for hvor farlig det er. Og folkens, husk, dør jeg, så er denne serien over. Men for å få noe ut av turen, så bestemte jeg for å farme masse seeds for hvete. Og da mener jeg masse, jeg farma sånn 100 stykk. Da jeg endelig kom hjem, måtte jeg selvfølgelig ned den lange stigen. Det her kommer til å bli en heis veldig snart. Så ville jeg sjekke hveten min. Kanskje noen av dem har blitt store nok. Hva med den? Den var kanskje litt umoden. Men noen her er klar for innhøsting, og jeg trenger mat nå. Så ja, da plukker jeg de som er klare. Og planter nytt selvfølgelig. Etter turen i sumpen følte jeg meg veldig modig, og jeg bestemte meg nå for å ta på meg oppgaven og farme og hente ressurser fra en hule jeg fant, en dungeon, mens jeg lagde de transporttunnelene. Som dere ser, det var tre tunneler som var ganske store, men inn her så har jeg en dungeon, og her skal jeg nå farme det jeg finner. Kanskje det finnes diamant. Jeg fant fort ut på den harde måten at dungeons er ikke noe man bare skal ta lett på. Og det første jeg møtte var selvfølgelig en skelly og en creeper. Og jeg kan forsikre dere om at det var mange, mange flere. Jeg møtte også min første baby zombie. Halla! Ut fra intet kom det plutselig en hel horde av zombier. Jeg visste at dette kunne være enden min, for jeg er dårlig i Minecraft. Heldigvis var ikke zombier veldig vanskelig å drepe. Etter å ha drept zombiene sørget jeg for å plassere fakler overalt, sånn at de ikke spånet på nytt. Og gjett hva? Enda flere, og denne gangen var det creepers, skellies og zombies. Heldigvis bestemte skellien og zombien å drepe hverandre av en eller annen syk grunn, og de endte med å bli sprengt av creeperen. En bra dag for Rob. Jeg møtte en gullrustning-zombie, og et rom med minst to skeletons, og de var begge på lag mot meg og ikke mot hverandre. Og så i tillegg til da de to første kom det en creeper og en skelly til. Og for å toppe det hele, så blir jeg nå skutt i ryggen i tillegg. Det her kan faktisk være enden på Rob. Pro tip, folkens. Ikke bli flanka av en skelly og kompisen hans. Kanskje hadde jeg blitt litt for modig. Men nå kunne jeg endelig begynne å farme godene fra denne dungeon og risikoen jeg tok. Jeg fikk til og med én diamond. Jeg bestemte meg for å teste tridenten og kaste den. One shot, one kill. Så kom kompisen hans selvfølgelig. Så med noen lange dager,
Og flere ganger hvor jeg nesten døde, bestemte jeg for å avslutte episoden med å legge meg. For i neste episode, så har jeg mye jeg må gjøre. Hallo! Yes, folkens, i dag skal vi til Nether. Stay tuned, ikke stikk noe sted. Ja, folkens, jeg er faktisk fortsatt i live på hardcore Minecraft, selv om jeg ikke har lagt ut video på lenge, i motsetning til noen andre. Det er en ny ting i denne videoen her, og det er at jeg har facecam, som dere sikkert har sett. De tre andre videoene mine. By the way, jeg kommer til å linke en playlist der nede, og oppe til høyre. Blir det der? Jeg tror det. Hvor dere kan se de tre episodene hvis dere ikke har sett dem, sånn at dere liksom får sett hele reisen. Men der har jeg ikke facecam, så det er litt mer chill laid back. Hvis dere vil at jeg skal fortsette med facecam, legg en like og kommenter bruk facecam. Fordi da vet jeg om dere vil ha det laid back og chill eller ha facecam. Hvis dere vil at jeg skal fortsette med laid back og chill, med, altså at jeg har litt corny voiceover, fortellestemme, så kommenterer dere corny kommentator, ok? Corny kommentator uten facecam må dere også skrive da. Uansett, det her ser helt vanlig ut. Jeg har fortsatt ikke fått, ja det er tomt, det skal jeg seriøst fikse, men det er ikke i dag, fordi hvis dere kommer ned her, jeg har jobbet litt mens dere har vært borte. Eller mens jeg ikke har postet video. Det er rett og slett fordi dere skal få slippe å se farming. Ok, er dere klare? Yeah boy! Yeah boy, yeah boy, boy! Dette ser ikke ut som at det er så veldig mye arbeid, men det er faktisk ganske mye. Jeg har nå fjernet kisterommet, fordi kisterommet skal jeg nemlig plassere nede. Den lyden der, altså. Kisterommet skal jeg plassere nede, har jeg bestemt meg. Her hvor jeg har litt ulike grønnsaker. Jeg har fått farma noe. Jeg har 24 brød nå, det er digg. Jeg har begynt å plante alt det her, og det her er gullrøtter, så det skal jeg plante. Faktisk er det her klar for høsting, så det bare tar jeg. Det er noe, jeg ser at noe av det ikke er klart, men jeg bare hogger nesten alt. Jeg gidder ikke å tenke så mye over det. Og her. Og så er det da selvfølgelig viktig at vi fyller opp igjen. Men det rommet her nede skal jeg gjøre om til et kisterom. Jeg har funnet et design som jeg skal følge fra, altså jeg har sett det på internett. Jeg har liksom gått gjennom litt videre og sånn, sett hva jeg liker. Og så skal jeg prøve å gjøre det til mitt eget, sånn at det liksom ikke er blodkopi. Men ja, jeg har sett det på internett. Se der da. Foreløpig skal det her få lov til å stå. Jeg har nemlig flint and tinder, ok? Og grunnen til at jeg har flint and tinder, det er fordi vi skal til Nether. Før jeg drar ned, har jeg lyst til å forklare hva jeg tenker. Hvor skal da farmen min gå? Jo, jeg har fått nemlig høre at jeg må ha dagslys for at det skal gro best mulig, eller raskest. Det funker ikke å bare ha fakler og sånn, og det jeg skal løse det med er rett og slett at jeg bygger ut her, og så skal jeg bygge langs. Dere ser det ikke her, men det er vann. La meg bare vise. Det er vann bortover her, åpent på havbunnen. Jeg skal prøve ikke å ødelegge korallrevet eller noe sånt, fordi det er rett og slett fredag. Jeg skal prøve ikke å gjøre det. Jeg skal bare hule ut her, og så legger jeg glass. Jeg tror det blir dritstilig, så det liksom blir glass på skrå bortover. Under så skal det da være åpent for farm. Med, jeg har ikke helt, jeg ser for meg at det kommer til å ta ganske mye tid. Som du ser, det her kommer til å bli ganske høyt under taket her. Og jeg ser for meg da at det blir, at dette blir en slags lang gang bortover her. Så hver gang jeg skal adde en ny ting, for eksempel så adda her et rom hvor nederportalen skal være. Dette er ikke ferdig, men det kommer til å gå bortover. Jeg valgte det designet her. Her kommer det til å være et eller annet sted her, så kommer jeg til å ha heis, vannheis. Det er derfor vi skal til Nether, by the way, for jeg orker ikke lenger å ha vanlig trapp. Så jeg må ha soul sand, jeg må ha, er det magma stein der? Og så skal jeg også ha masse quartz, fordi det området her kommer jeg til å lage som en tunnel med litt quartz, så det ser litt rund ut. Det kommer til å bli dritkult, så jeg liksom har, jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre med Nether-portalen. Ok, så det var det her det ble. Men det kommer til å bli rosa og, eller lilla. Det har også tatt inspirasjon fra en annen video, så det kan være at dere har sett det, jeg vet ikke. Men det kommer til å bli kult, det er ikke kult ennå. Foreløpig, ja, jeg hører at det er folk her. Jeg skal i hvert fall gjemme den portalen etter hvert. Men bygge bort det her etter hvert som jeg liksom utvider laboratoriet mitt, så blir det større. Jeg har ikke valgt hvordan tak og vegge skal være ennå. Jeg har bare valgt gulv. Kanskje jeg kan foreslå et materiale som går med det gulvet jeg har. Jeg tror ikke jeg kan ha kvarts overalt, for jeg har hørt at kvarts er ganske dritt å farme. Så det første vi skal gjøre i Nether er å skaffe soul sand, og jeg tror det er magma stone. Det her kan bli skummelt. Nether er definitivt et sted jeg kan dø. Ja, pray. Jeg skal faktisk legge frem litt ting før jeg åpner, men jeg skal bare starte den. Funker det ikke? Wow, er det for jeg er skjold? Der da! Ok, så vi har nettopp fyrt opp den greia her. Den er ganske stor, og grunnen til at den er stor er fordi jeg vil, når jeg lager den tunnelen, så skal bare den portalen her være synlig, ikke den der ramma. Men ikke tenk på det foreløpig. Jeg skal legge fra meg, altså dette er midlertidig, bare så det jeg har sagt. Andesite,
cobblestone. Kanskje vi skal ta litt cobblestone, bare så vi har noe å bygge med. Granite, det er, grunnen til at jeg har det her er fordi jeg har fylt opp den andre. Smoothstone. Og det er mange som kanskje har lagt merke til at, å, jeg har ikke de fine cobblestones her lenger, og jeg har ikke de fine gulvet her. Det er fordi jeg oppgraderte Minecraft til 1.15. Så jeg har kun shaders. Så vann og sånn er fortsatt fint. La meg bare sove. Vann og himmel og sånn er fortsatt fint, og lyset skinner fint. Men jeg har ikke det fine gulvet her, og det gjør meg litt trist, men jeg synes fortsatt det ser greit ut. Jeg skal, det er mulig jeg bytter cobblestone hvis jeg ikke får fiksa noen resource pack. For jeg synes cobblestone er ganske stygt. Men da burde jeg faktisk være straks klar for å dra der den var full. Glede meg til å få et skikkelig system av alt det her. Ok, så jeg tror vi er good. Jeg har et ekstra sverd. Jeg har en iron pickaxe. Det holder ikke, faktisk. Jeg har en del iron her. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Jeg maler masse diamond i tillegg, så hvis jeg finner det, så hadde det vært nydelig. Og så jeg skal faktisk også ta med en liten stack med tre. Ja, det velger jeg å gjøre. Fordi plutselig så får jeg bruk for det. Jeg må lage table, eller ja, man vet ikke. Der, ok, så nå har vi liksom noe ekstra. Jeg har også enchantet alt gearet mitt. Protection 1, protection 1. Nei, project alt, protection 1. Protection 1, og så er det Unbreaking, Featherfalling og Projectile Protection 1. Ok, så det er det her jeg har. Jeg har også tatt sverdet mitt med Sharpness 1. Jeg håper jeg er klar. Jeg har masse mat. Jeg gruer meg fordi det her har tatt så mange timer. Altså, bare det lager basen nå. Alt det her har tatt så mange timer, så jeg håper liksom ikke jeg dør nå. Men jeg må bare prøve. No risk, no reward, er det hva de sier? Shit! Her er magmastein i hvert fall. Her er magmastein. Ohohoho! Jeg må bare passe på at jeg ikke blir skutt av en gas eller noe. Ok, så det her er magmablokk. Nice. Det skal gå... Jeg skvatt, ass! Ok, så jeg brenner meg hvis jeg går på dem. Shit! Dere ler sikkert. Jeg trodde jeg ble slått. Jeg er så nervøs. Ok, jeg må bare roe ned, Rob. Det er bare en save du har brukt mange timer på, ok? Ingen som bryr seg om du dør. Jeg tror jeg kommer til å ta en liten stack med det. Er det godkjent? Tror ikke jeg trenger mer i hvert fall. Ok, jeg tenker at det holder. La oss se oss litt rundt. Der er flammer. Vi må finne sol... Der er ikke det her soul sand? Det er det, altså. Ok, shit. Ok, så vi har et lager av soul sand her. Det her var... Sånn. Åh, nice! Så vi er egentlig ganske good. La meg bare utforske bittelig så ikke jeg går på en smell her. Hva fader er de som lyser? Ok, det er litt pigmen. Jeg ser... Det er ikke åpenbart et nether fortress her. Der er det en pigmen. Jeg aner ikke, er han sur nå for jeg har tatt soul sand? Nei, ok, så han er fortsatt... Han er fortsatt ok med at jeg har tatt soul sand. Er det en ghast? Shit. Jeg tror han er der oppe. Dere aner ikke hvor nervøs jeg er, altså jeg er så nervøs. Dere leser ikke av meg. Så hva er det jeg kan finne her? Det ser ganske annerledes ut enn det jeg husker. Mye som har skjedd, kanskje. Vet du, ble han sur nå? Nei, han bare grynte litt. Er det her quartz? Hvis jeg slår på quartzen, ble han sur? Det ble han ikke, og dette er nether quartz, og det har vi lyst på. Jeg trenger masse også, vet du. Det er det som er. Ok, han er faktisk ikke sur. Ikke ta meg, kompis! Ok, deilig. Han høres sulten ut! Ok, jeg må bare satse på at jeg ikke blir skutt av den gassen, fordi jeg kan falle ned i lava. Dette er så risky ut når jeg hører den gassen. For hvis han skyter på meg, jeg blir sprengt! Han er der. Ok. Hva er det der for noe? Hva slags materiale er det? Er dere kompiser? Eller ypplere? Hvorfor ser du på meg? Jeg er så nervøs! Ok, kan dere kommentere? Altså når dere... Husk at dette er hardcore, dør jeg, så er jeg ferdig. Du driver og ganger opp med meg nå, altså.
Den der gassen, han så sulten meg. Jeg så bare han drev og blunket til meg borte der. Ok, hvorfor grynter dere så s... Hei, vent, de en slime. Åh, fy faen. Dere ler sikkert av meg, jeg skjønner. Dere kan le. Dere kan le med det, Rob. Fy faen, dere så playboy, vet du. Hvordan de der flammeslimes der? Kan de droppe? Er de der vanskelig å ta, spørsmålet mitt. Hvis jeg tar de, kommer pigmenta? Og får jeg slime balls? For jeg trenger det for å ha builds. Ok, hvis jeg bare... Jeg må en escape route, folkens, ok? Right. Ok, jeg har bare lyst til å gjøre så jeg ikke accident... Altså, så jeg ikke ved et uheld bare havner nedi her. Kanskje jeg heller burde bygge en vegg, jeg vet ikke, jeg kan. Det jeg føler jeg kunne gjort rundt her. Hvis jeg skal gjøre det, folkens, skriv at jeg skal gjøre det i kommentarfeltet. Men burde jeg lage en base rundt den greia her, så jeg liksom er trygg her? Ok, det er cobblestone wall, ok? I teorien... Så skal det være nok, og jeg setter opp den. Det virker sånn også. Kan jeg gjøre den større? Det kan jeg. Jeg synes det der helt greit. Det kun så jeg ikke vet uheld faller ut når jeg kommer løpende her, ikke sant? Nå kommer jeg her. Blir skutt og så bare... Ja, ble dyttet ut. Jeg burde egentlig ha det på andre siden der også. Har jeg noe mer? Det har jeg. Ok, dette er i hvert fall det nærmeste jeg kommer trygt så langt. Jeg tror muligens jeg burde lage en base. Der da, ok. Kom her da. Kom her da. Hvorfor ser den på meg? Åh! Dropper du noe? Åh, du bare falt ned der. De droppet jo ikke en dritt da. Men jeg fikk XP. Ikke se på meg sånn. Ikke se på meg sånn. Ja, se vekk. Det er best for deg. Nå ser jeg at dere piker opp her, ok. Her har vi noe jeg tror jeg kan få bruk for. Quartz. Ok, det jeg hadde håpet litt på var at jeg kanskje skulle få litt mer ressurser. For eksempel diamant eller noe sånt. Men vi har egentlig fått det jeg kom hit for foreløpig. Jeg har masse kvarts. Så jeg har liksom noe å begynne med, men jeg må egentlig ha mer. Bro. Bro, han driver å hømpe meg. Dude, han skal voldta meg. Nei, jeg bruker stoppregelen. Ja. Han der... Det er sånn det er å være en japansk dame på bussen eller toget, holdt jeg på å si, i Japan. Kan du... Ikke kom hit! Ikke kom hit, sa jeg! Ekle grisemann. Han er bokstavlig talt en pigman også. De her kan jeg egentlig ta og slå, fordi... De gir ganske mye X-pass, og det trenger jeg. Jeg blir sikkert skutt av en gas, jeg tør ikke. Hello. Hva sa jeg? Hva sa jeg? Oh, hell no! Der ja! Return to the sender, da. Shit, altså jeg klarte det, og de her pigmentsa er ikke sure på meg. Det er gode nyheter. Jeg har fått magma blocks, jeg har fått soul sand, så da kan jeg endelig ta og lage heis opp til overflaten, og det skal jeg gjøre. Så la oss gå tilbake. Ok. Ok, det her er f... Bro! Forløp, hvorfor løp du mot meg? Ikke se på meg sånn. Det her er faktisk ugreit.
Men det ser faktisk ikke ut som de kommer seg opp. Jeg får frysninger av det, det ekle. Ok, så de kan komme seg inn. That's cool. Ok, så folkens, vi er ute av det greiene her. Jeg har lyst til å se hvor langt jeg kommer på det opplegget her. Jeg tror jeg skal ha noe... Vet du hva, jeg kan bare gå og hente korts egentlig, så jeg kan bruke alt. Ok, så jeg trenger noen stairs også. Ok, så jeg farmer liksom 80 quartz, og jeg får så få. Ok, så det kan bli en liten farmingjobb. Men det vi kan gjøre denne episoden her, er å fikse heisen her. Det skal jeg gjøre, så dere får se hvordan det blir. Og så skal jeg også fikse... Jeg skal begynne prosessen på å bygge her, så at det blir fint. Ok? Men jeg måtte faktisk en liten tur inn i nedover til. Jeg skal vise dere hvor, altså, tanken bak buildet mitt. Men jeg må ha masse quartz, har jeg funnet ut. Det er... Litt kjipt. Det er litt kjipt farming, å farme så mye. Men jeg tror det... Fy faen, altså det at han kommer sånn, det gjør at jeg kan slå han. Og det er ikke bra. Men, selv om det er kjipt, så tror jeg det er verdt det, fordi det blir definitivt kult. Og det er det vi har lyst til å gå for. Eller fint. Alright, folkens. Jeg er jo blind da, men det der er faktisk en Nether Fortress. Det betyr at vi kan få... Da vet vi hvor vi kan få Blaze Rods fra, det er veldig bra. Her, det er gigantisk. Veldig, veldig bra. Fordi vanligvis er det sånne blaze spawns i nærheten av de. Det her er litt sånn der do not do at home moment, men vi har lyst på quartz. Så gikk det bra. Alright, da folkens, endelig. Jeg har vært og hentet bitlet med quartz som dere så. Jeg hentet litt glowstone lampe. Og dette er... Helt i starten av designfasen, holdt jeg på å si, hvor jeg da har... Ja, jeg har ikke helt bestemt meg for hvordan alt dette skal bli. Jeg må prøve meg litt fram og se hva jeg liker. Men det blir noe all av det her, og jeg synes det ser... Selv allerede nå synes jeg det begynner å se kult ut. Må finne hva jeg skal gjøre med gulvet. Det er mulig at det gulvet her må litt lenger ned. Nå har jeg plassert alt det, så ja, det er litt kjipt, men... Eller kanskje at jeg tar den her litt høyere opp. Gjerne kommenter hva dere synes om det. Jeg synes det er litt kult. Vi har ett problem. Og det er han duden her. Jeg er redd for at hvis jeg slår han, og da spør jeg dere, hvis jeg slår han nå, vil alle vennene hans inne i Nether angripe meg, eller kan jeg drepe han trygt? Uansett, jeg synes det her ser ganske kult ut. Vi maler fortsatt heis. Og det skal bli deilig å bli kvitt den stigen her, uansett. Det som er, jeg må lage en sånn her til, ved siden av, rett og slett. Fordi jeg har ikke slime balls, og det er det jeg må til for å få pistons som jeg trenger. For å da lage en som kan automatisere, så hadde jeg trykket på en knapp, og så endrer det seg opp og ned. Så jeg må ha en opp og en ned. Foreløpig så har jeg bare det her. Jeg tror kanskje det må bli neste episode, folkens. For vi har vært i Nether, vi har vært og gjort litt forskjellig stuff. Jeg hørte forresten at det var en dude. Der er han. Han er heldigvis ikke en sånn stygg trident. Jeg følte det gikk ganske bra. Hvis dere har noen tips, kommenter det også. Fortsett å kommentere hva jeg skal gjøre, eller hva tips jeg kan bruke. Jeg har ikke sett akkurat nå på forrige episoden. Fordi det hjelper meg masse, for eksempel... Å fy faen, er det piranha, eller? Men that's it! Like for flere episoder! Jeg skal prøve å være flink til å fortsette, siden nå er Mikael død uansett. Så han bare tuller hardcore. Nei, det er ikke noe konkurranse, men... Jeg har veldig lyst til å fortsette. Det er gøy, det tar mange timer å bygge alt det her. Selv om det kanskje ikke ser sånn ut, så jeg håper at dere legger en like for det. Ja, så ses vi neste stream. Eller video. Jeg sto opp, var veldig, veldig glad for jeg kunne endelig fjerne denne skittende, lange stigen med en vannheis. Alt jeg måtte gjøre var å bygge en nedgang til, eller oppgang om du vil, og plassere litt soul sand. Og på den andre siden tar jeg bort stigen og plasserer vann i bunn. Enkelt nok. Noen hadde gitt meg tipset om at det kanskje var flere slimes når det var fullmåne i nærheten av sumper. Jeg bestemte meg for å gi det et siste forsøk på å prøve å skaffe slimes. Det er helt klart ekstremt farlig å være ute om natta, spesielt siden dette er hardcore. Og dør jeg, så er det ikke noe mer save. Men der fant jeg slimes. Og med slime balls så kan jeg nemlig lage lead for å frakte dyr. Og jeg kan lage sticky piston for å lage hemmelige dører. Noe jeg trenger ned i basen min allerede nå. Så la oss si det sånn at fortjenesten ved å få slime balls veide mer enn frykten for å dø om natta.
Jeg var ute hele natta og samlet slimeballs. Det var i utgangspunktet ikke veldig vanskelig. Enchantsene hjalp mye for å ikke ta skade. Jeg hadde også masse liv, eller mat jeg kunne spise for å få liv. Så alt i alt var jeg veldig fornøyd med egen innsats. Vi samlet masse slimeballs, og helt ærlig så var jeg ikke i nærheten av å dø denne gangen. Når jeg da endelig kom tilbake, var det første jeg gjorde å lage sticky pistons, så jeg kunne starte på den hemmelige døra mi. La oss bare si det sånn at jeg brukte alt for lang tid til å faktisk skjønne hvordan dobbelt og trippel piston fungerer. Og dere får se resultatet veldig snart. Men det var det jeg gjorde, før jeg bestemte meg for å gå på et nytt eventyr, og denne gangen med Facecam. Hallo! Yes, tilbake med en ny Minecraft-video, og vi jobber videre på det vi har gjort tidligere. Dette er episode 5, så hvis du ikke har sett de andre, så er de linket opp i høyre hjørne for deg. Kan trykke, så kommer du til spillelisten med alle sammen. Uansett, jeg har bestemt meg for å ta en liten sånn hybrid. Det jeg kommer til å gjøre i dag, det dere får se, er med Facecam, men jeg kommer til også å forklare hva jeg har gjort off Facecam. Så da blir det typ farminga, det gjør jeg uten Facecam, mens når jeg skal på eventyr, så blir det med Facecam. Så jeg tror kanskje det blir morsomt for dere. Og dere, forrige Minecraft-video gikk litt trått, så det er viktig at dere legger en like nå, alle sammen. Hvis jeg klarer 2000 likes, så kan jeg ikke fortsette. Men som dere ser, jeg har skaffet meg en ny resource pack. Resource packen er vanlig Minecraft, men med litt høyere piksler, så man faktisk ser, og da synes jeg cobblestone ser litt bedre ut. Den er ikke så stygg, liksom. Jeg har flyttet det her, fordi jeg har begynt å innrede her oppe. Ja. Jeg har sett det her på sånne der spesiell innredning-greier, og jeg synes det ser greit ut. Jeg har ikke helt bestemt meg for hvordan jeg skal ha det, men ja. Begynt å innrede her. Jeg har master bedroom her. Så jeg er ikke ferdig, men det er to ting jeg har lyst til å vise dere, og det er ene er, jeg hopper ned her for å falle ned, og det er raskt nedover, du får se. Og så har jeg ratatata. Dere synes sikkert det er dritskilt, for dere har sikkert sett det en million ganger, men nå har vi endelig fått en rask måte å gå ned opp på. Opp og ned, ned opp. Så det er deilig. Vi har også, check it out. Damn, hemmelig dør. Så jeg skal innrede det her, jeg skal innrede det oppe. Det kommer til å bli dritkult, det er i hvert fall det jeg tror. Det er en liten technical issue, eller design flaw. Og det er sånn det har blitt, for jeg er ikke pro, men jeg må trykke tre ganger for å få den ned sånn at jeg kan gå. Heldigvis er det bare en gang tilbake. Men tre ganger, og ikke si at det hjelper med en button, for det gjør det ikke, ok? Men so far, so good. Dette er jeg egentlig veldig fornøyd med. Dette er strengt tatt det samme. Han dun her er borte. Dette tror jeg kommer til å bli dritfint. Men for å få content så kommer jeg til å gå litt frem og tilbake. Vi kommer til å fullføre dette siden. Eller jeg kommer til å fullføre dette her. Sannsynligvis off facecam, men sånn at dere får sett det. Det vi skal gjøre i dag, folkens, vi skal finne et sted hvor jeg kan ha en farm. Vi trenger dyr, vi trenger venner, vi har vært alene, forstår dere? Så vi skal ha et sted vi rett og slett kan drive en farm, og det er det vi skal lete etter i dag. Og jeg tror at hvis vi skal på et eventyr, så må jeg ha med, jeg må ha med noe, jeg må ha med kull. Jeg tar med iron, og så smelter jeg det her, for da har vi iron når vi kommer tilbake. Men det jeg ser for meg, folkens, er rett og slett at, vent før jeg går videre på det. Damn! Ok, så vi skal ha en farm, det er det vi skal ha. Og akkurat det her ser veldig, veldig, veldig bra ut. Deilig, ok, så nå har vi masse gullråd vi kan lage farm av. Jeg kommer til å også, jeg kommer til å bare ta med alt det her. Jeg kommer ikke til å replante, og grunnen til det er enkel. Vi skal ha farm hvor vi har alt det her, og dyr. Dette skal bli en hemmelig storage room, rett og slett. Så jeg skal ta og fikse sånn at det ser litt fresht ut. Akkurat nå, så jeg er ikke fornøyd med rommet her, det er jeg ikke. Men det skal bli bra. Vi tar og lager, vet du hva, vi prøver, vet du hva, vi tar med så mye faktisk. Men som dere ser her nede, jeg vet ikke om dere husker det her fra de forrige episodene, men vi har gravd ganske langt der, vi har gravd veldig langt bortover der, og så har vi gravd ganske langt bortover der. Jeg tror jeg skal prøve å gå den retningen her, ish. Og så skal vi se om vi finner da et farmområde som jeg er fornøyd med. Trikset nå er bare å ikke dø. Så foreløpig, farvel til hemmelig rom. Jeg kommer selvfølgelig til å lukke den her, sånn, deilig. By the way, grunnen til at jeg brukte så lang tid på å fikse det her, det er fordi det er jeg måtte ha triple piston extender. Det finnes mange måter å gjøre det på, men hvis dere sliter med å lage det greiene her selv, så kan jeg lage en tutorial på det, for dere. Fordi selv med tutorial så var det ikke så lett, fordi jeg er noob. Ja, så hvis dere er noob som meg, og trenger litt hjelp,
Bare si fra. Da skal vi faktisk opp og sove, og så blir det eventyr. Damn, det her så deilig, altså, i forhold til å ikke... Ah, shit. Men det gjør ingenting, for det går veldig fort å gå opp. I forhold til stigen, så det her deilig, altså. Stigen var rett og slett for lang. Hvilken retning skal vi? Hvis jeg ikke tar feil, så det her riktig retning i hvert fall, i forhold til den lengste tunnelen. Ok, folkens, jeg vet hva jeg ser etter. Jeg ser etter et fjell, hvor jeg skal ha et moderne hus-typ inni, med litt glass og sånn. Jeg ser for meg at det skal se litt sånn sementaktig ut. Og så under så skal jeg da ha typ village med farm og hele pakka. I hodet mitt så blir det kult, og så skal vi da ha en hemmelig gang ned fra fjellet som går til en gang, som jeg skal connecte med gangen. Så vi kommer inn i, det var blekket. Så vi kommer inn i det hemmelige laboratoriet. Kanskje jeg tar og fjerner inngangen fra overfladen til det hemmelige laboratoriet, I don't know. Jeg tror ikke jeg kommer til å gjøre det, jeg tror jeg kanskje skal lage noe kult over. Jeg tenker at vi bare starter å gå til fots her, for her ser det ut som det litt sånne grasslands. Ok, jeg tror det her sånn ish. Jeg vet ikke om jeg liker de sopptrærene der akkurat, men jeg tror det her sånn ish det jeg ser for meg. Der var det et svært trell. Det står bare litt høyere opp. Her griser, veldig bra, for vi skal ha dyr etter hvert. Men jeg har ikke sånn super, super... Ok, nå kom jeg på hva jeg burde ha. No, det der livsfarlig. Det der livsfarlig. Der det hulet også. Jeg har investert så mye tid, og det derfor jeg så redd, folkens. Det her tett skog. Og her kan det definitivt være zombier som ikke har blitt tatt av sola. Det ser kanskje ikke ut som den har spånet ennå, eller? Der sav. Ok, nå hører jeg skjeletter. Det ikke bra. Vi har shares. Takk for ulla, disse. Vi trenger det. Vi må nemlig ha litt ull. Det rett og slett fordi vi uten seng, så kan det bli en lang natt. Ok, så jeg har ikke helt funnet hvor jeg vil være ennå. Og her hadde vi hatt noe fjell her eller sånn. Ok, så hvis jeg finner et eller annet fjell i nærheten her, så det her perfekt. Det akkurat det jeg ser etter. Og grunnen til det fordi her har vi masse land vi kan plante farmen vår på. Vi faktisk et godt stykke unna... undervannsbasen vår. Og det gjør ingenting, vi skal connecte det under vann. Men dere som ser på, har dere et tips for hvordan man kan flytte seg fort eller effektivt? Er det båt som er best? Her. Og der det hest også. Som prøvde å parre, eller? Ja, du som helt svart her, du må passe på oss. Han med prikker der, han for guds skyld ikke setter rumpa til, da blir det flere hester. Ok, så det her faktisk, jeg tror det her perfekt. Er fjellet litt tynt? Det tror jeg går bra. Ok, jeg skal prøve å skynde meg, og grunnen til det fordi vi har ikke sånn supergod tid før sola går ned, og da burde vi være her inne. Jeg skal være her oppe, og så skal jeg da kutte ut sånn at det blir liksom, den følger det naturlige her. Og så skal jeg sette glass, så man har svært glassutsikt, så skal det være balkong. Det liksom sånn, jeg har fulgt mange, altså jeg har fått mye inspirasjon fra folk. Akkurat det her skal være bare mitt. Så derfor skal vi gjøre det på den måten der. Kan vi gjøre sånn her? Det var litt fint altså med det lyset som skinte inn. Uansett, vi trenger en seng her etter hvert. Og vi trenger det etter hvert, vi har ikke så veldig mye plass. Ok, dette helt midlertidig, kun så jeg får gjort det jeg skal. Jeg trenger faktisk glass. Og jeg tror nå har jeg nok plass å plukke opp det jeg må plukke opp. Ok, da, jeg går ett tak opp til her. Og så skal jeg jobbe med å hule ut det området her. Ikke hele greia liksom, men jeg bare starter veldig enkelt sånn her. Dette faktisk det perfekte sted, se for dere nå. Bortover her så har jeg bare uendelig med farm. Shit, de der ikke ute etter meg, eller? Det raiders. Det der kan være livsfarlig. 4. 1, 2, 3, 4. Det perfekt. Tror jeg. Hvis ikke så kan vi endre. Det ikke noe veien for at vi bare kan endre. For da kan vi ha to dører her. Her kan vi ha to dører.
Foreløpig så henger jeg opp den og den. Og så setter jeg to sånne bare for at det ikke skal bli for mørkt her inne. Ok, jeg vet at det ikke ser ut så mye nå, folkens. Men når jeg får satt opp det jeg skal nå, så tror jeg dere kommer til å skjønne hvor jeg vil hen. Ok, men gjerne kommenter de her radiuset. Er det noe jeg burde bekymre meg for? Eller tror du det går greit? Er det greit å bo her? Jeg må prøve meg litt fram her, folkens. Men et måte jeg ser for meg er egentlig... Ok, 1, 2, 3... Dette skal da bli en balkong. Dette, jeg skal forresten fjerne det her. Ser det her bra ut? Ja da, det her... Ja da, det her ser veldig bra ut. Nice! Det der ble bedre enn jeg trodde, faktisk. Rob driver og gjetter nå, folkens. Så dere får tilgi hvis dere føler han pleb. Jeg er veldig klar over at jeg pleb, folkens, ok? Foreløpig så må vi utvide bittelitt. Ja, kanskje... Altså, synes dere den her er litt stor? Burde jeg gjøre den mindre? Jeg ser for det som at vi kan ha litt furniture og sånn etter hvert. Og da kan vi se utover farming-området vårt. Det skal liksom bare være et svært flatt område som jeg jevner ut, og som jeg da planter masse på. Og så skal jeg da ha inngjæringer av forskjellige dyr. Ok, så jeg vet ikke hvor langt inn jeg skal ha det, men jeg vil ha i hvert fall... Jeg vil ha litt plass, og der var vi gjennom. Det vet jeg faktisk ikke om er bra eller dårlig. Dere får kommentere hvordan det blir, men... vent til dere får se hele, altså vent til slutten her. Jeg er definitivt ikke noe arkitekt eller designer eller noe sånt, men jeg tror kanskje det her kommer til å bli litt fint. Altså greia er at man må bare prøve seg litt... fram, egentlig. Alright, så folkens, helt ærlig, nå får man sol fra hver side, og så kan tenke jeg liksom at det blir veldig sånn modernis, altså det blir veldig, jeg føler selv da at det ser veldig modern ut, så får dere bare kommentere hva dere synes. Mulig jeg gjør noen endringer med glasset her, men jeg synes ikke det er ille, men det jeg faktisk tror hvis jeg gjør sånn her i stedet for, folkens. Ok, det synes jeg blir bedre, faktisk. Det blir litt mer symmetrisk, at det ikke stikker en kant inn. Og da får man lys. Altså, man får liksom sollys inn derfra, sollys inn derfra. Der, da. Ikke sant? Sett på litt sånn fin morgenstendig musikk. Står opp. Solen skinner, du går ut her. Her skal farmen være. Jeg kunne egentlig hatt... noe farmområde her også, men kanskje det her skal være sånn der upløyd mark. Så det skal bare være natur, og her skal være farm. Det tror jeg faktisk. De trærne der må ned i hvert fall. Jeg har ikke helt bestemt meg for hvor nedgangen skal være til det greiene her. Hva fader er det der for noe? Vent, er det lama? Det er ikke mennesker, er det det? Er det der raiders da? Nei. Det ser ut som de har klær på seg, jeg tør ikke å gå ut, jeg. Prince Green, jeg er nødt til å spørre de i Discord, for å si det sånn. Det er noen traders utenfor her, jeg var litt redd først. Men de er snille, de trader, jeg har jo ikke emeralder, så jeg får ikke trade en dritt. Jeg synes den ble litt stilig akkurat der, jeg tror når vi får bygget under her kanskje, fylt opp med ting, laget litt inngangsparti under her eller noe, så tror jeg det er greit. Ok, den skogen her ser nesten litt massiv ut, så det er ikke sikkert vi hogger hele faktisk. Jeg kan jo starte med å bygge rundt han her. Bare ta og dytte deg bitt litt sånn. Kommer han seg inn der egentlig? Ok, så jeg skal... Ok, jeg har en sånn følge her. Jeg skal prøve å få han hesten inn. Han her er i hvert fall en kåten, så han kommer sikkert til å gi meg en ny hester. Ok, så når jeg bruker det tev her, så bruker jeg faktisk opp et tev. Kødder du? Nei, ok, så jeg får den tilbake. Kom her, kom her, kom her. Kom her. Foreløpig, nå blir det natt. Nå har vi i hvert fall en hest. Men helt ærlig, folkens, dette er starten da på eventyret. Jeg tror dette kan bli kult når jeg har mange sånne
animal pens, jeg kommer til å ha åkre med forskjellige ting. Jeg tror det blir dritkult. Dere får si meg, hva synes dere om huset? Er det ok? Kommenter hva det synes. Jeg aner ikke hvor lang denne episoden her ble. Jeg har i hvert fall spilt i nesten 2 timer for å komme akkurat hit. Så jeg avslutter her, så blir det. Jeg tror det neste blir å samle dyr i neste episode, så får vi se om vi klarer det. Jeg tror i hvert fall det blir dritkult. Se for dere, jeg har jo ikke akkurat fått til så veldig mye design her. Jeg har bare satt opp et stor, eller jeg har satt opp et bord. Det eneste jeg har, og så har jeg seng her. Jeg har ikke helt bestemt meg for hvordan alt dette skal bli. Det jeg ser for meg er at jeg går ned her, og så skal jeg da ha en heis. For eksempel inn her. Så går ned, og så skal vi da lage en tunnel helt tilbake til den originale basen vi hadde, og det er den under vann. Så hvis dere har en bra måte å transportere på, er tog det beste for eksempel? At du har sånne togskinner, er det bra? Eller burde jeg heller fylle det med vann, og så bruke båt? Er det noe? Så like etter jeg avsluttet streamen, så kom det en liten kompis på døra, og jeg naturligvis inviterte han inn. Altså, jeg skal ikke være creepy eller noe, men det har vært ensomt å spille på den hardcore-serveren her, og det kan vel ikke skade å bare fange én person, eller én trader. Så naturligvis, for å unngå at han skulle stikke av, så bygde jeg han inn. Altså, han kom jo inn frivillig, så han er det frivillig, ok? Ikke se på meg sånn. Så han ble invitert opp til en kopp kaffe, og her er han. Jeg kommer til å lage en grind ned, for jeg vil jo ikke at han skal komme seg ned uten samtykke. Han ser ikke redd ut, gjør han? Hei. Uansett, nå bor han her, og dette er hans nye hjem. Men han har ikke noen navn, så om dere kan kommentere et forslag på navn, så hadde det vært veldig hyggelig. Så jeg vet hva jeg skal kalle han. Ja, han har slått seg til ro, han liker seg her. That's it, folkens. Husk å like hvis dere likte videoen, og lurer på hva som skjer videre. Husk å trykke på abonner, så ses vi i neste stream eller video. Ha det! Hæ? Ny episode, nye muligheter, og jeg har farmet masse wood for å gjøre klart et område der jeg skal ha inngjæring til dyr. Jeg vil nemlig ha en større flokk, venner, vel, det er dyr, men ja, venner. Som dere ser så har jeg fjernet ganske mye av skogen, så det blir masse plass til alle dyrene mine. En litt trist nyhet, fordi i det jeg gikk opp for å møte min gode nye venn, traderen, jeg har ikke tenkt å gi han et navn, men han var borte, og som dere kan se så var jeg veldig lei meg. Jeg ser nå at han kunne gått ut her og hoppet ned og løpt. Noe må ha skjedd. Vi hadde meningsfulle samtaler, og vi hadde kjent hverandre i minst 2 minutter. Men etter å ha grått ferdig bestemte jeg meg for å gå og hente dyrene jeg har lengtet etter. Og det aller første jeg ville ha var hest. Og for å finne hest måtte jeg finne ørken, for å finne en desert temple hvor jeg kan finne en saddle, slik at jeg kan ri. Og jeg har bestemt meg for at jeg skal ha en hest og en donkey slash muldyr. Fordi muldyr og esler kan nemlig ha en kiste bak på seg, så jeg kan frakte med når jeg går rundt. Jeg gikk langt om lenge, jeg gikk høyt. Veldig høyt. Noen kan kanskje til og med si at jeg levde på kanten. Ikke vær redd, jeg kom meg ned trygt. Etter å ha gått gjennom uendelige biomes, som dere ser veldig langt, og jeg mener veldig langt, kom jeg endelig til et tempel. Inne i tempelet fant jeg selvfølgelig ikke det jeg var ute etter, saddle, men jeg fant andre ting som var ganske brukende. Plukket det med meg. Like etter fant jeg også en ny desert temple. Man tror om det er noe for meg der. Og det var det. Det var en saddle. Det betyr at jeg endelig kan få hesten jeg har drømt om. Min venn. Og ikke nok med det, jeg fant faktisk også en tredje desert temple. Jeg fant også en mending-bok som kommer veldig godt med. Og jeg fant flere saddles som jeg definitivt kommer til å bruke. Like utenfor desert templet var det en village, og like ved villagen var det hester. Den var litt sta i starten, men etter en liten stund så ble vi bestevenner. Om hest så bestemte jeg meg for å leke ridder. Det gikk utover kuen i nærheten, men ja, jeg trengte leather. Så det var godt for noe i alle fall. Like etter fant jeg Stanky the Danky, esle Stanky, som også skulle bli en av mine beste venner. Han var også litt stav, men det gikk til slutt. Jeg testet uendelig mange hester, og jeg snakker om kanskje sånn 30-40 stykk som jeg fant på veien hjem. Jeg var ganske langt hjemmefra. Og det er 2 ting man må sjekke med hest. Det ene er fart, og det andre er hvor høyt man kan hoppe. Jo høyere man hopper, jo lettere er det å komme seg gjennom ulendt terreng. På vei hjem fant jeg flere villages,
som jeg naturligvis stakk innom. Og i en av disse villagene så hørte jeg plutselig mjauing. Jeg skal få enda en beste venn. Først må jeg bare lure litt med fisk. Kom her da! Du skal være kjæledyret mitt! Han var ikke helt sikker på om han hadde lyst til å være bestevennen min, men etter litt tvangsfôring av fisk, så var vi på G. Yay! Den er gul og søt! Ok, jeg vet faktisk ikke hva han skal hete. Dere får kommentere hva kattene mine og dyrene mine skal hete. Vi har også en esel, og vi har en hest nå. Jeg har ikke fått noen name tags og så videre, men det skal jeg skaffe, så vi kan gi navn. Ok, men hvis du ikke vil, så vil du ikke. Jeg var ganske fornøyd med turens fangst, og bestemte meg når natten kom at jeg skulle overnatte i landsbyen. Og jeg fant katten min som var utro. Hei! Hei, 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 hei! Ja, det der min katt. Hva faen? Nå står det, ja, ok. Det kunne kanskje virke som om det her egentlig var hans katt. Men nå er det min katt jeg ga en fisk. Hold da. En ny dag, nye muligheter. Og på vei hjem fant jeg i tillegg til hest og katt og esel, lamar. Dette var mine lamar, og det var alle ville følge meg hjem. Det var ganske stress, fordi ja, de satt seg fast overalt i skogen, og denne skogen var ikke liten. Det er snakk om at jeg brukte timer for å få lamaene hjem, så legg inn en like for lamaene. Da blir de glad. Jeg hoppet eselet inn til kåtingen, for vi skulle ha muldyr. Men jeg måtte temme kåtingen, og det var ikke bare en enkel jobb. Men til slutt gikk det. Jeg testet han litt, og han var ingen dårlig hest. Det var ganske bra. Håper jeg ikke like høyt som andre hesten min, men var, ja, passer rask. Katten min kom selvfølgelig frivillig opp til sitt nye hjem og ville bo her. Ikke tenk på tauet. Jeg var veldig fornøyd med den nye katten min. Jeg synes han var veldig søt. Vi trenger virkelig et navn veldig snart. Kommenter. Hadde en liten fotoshoot før jeg gikk ut og bygde videre på innhegningen hvor vi skulle ha mange, mange dyr. Blant annet lamaene mine. De er majestetiske. Etter å ha fått inn lamaene mine gikk jeg for å hente kuer. Fikk også med sau på kjøpet. Det var greit. Etter å ha samlet alle dyrene mine, så var det på tide å få et lite muldyr, og da må man pare med hest og esel. Åh, se så søt han er. Se så søt. Fordelen med muldyr er at de er litt raskere og kan hoppe litt høyere enn esel, men samtidig kan ha bagasje eller en chest på seg, som gjør at vi kan ta med ekstra ting når vi er ute og reiser. Etter at jeg skaffet alle dyrene jeg trengte, i alle fall nesten, så var tiden inne for å bygge en sugarcane farm, så jeg kan få bøker. Dere vet hva jeg skal ha. En chance. Til tross for at trademannen stakk fra oss, så begynte ting å se bra ut. Grisene er lykkelige. Kuene, vel, noen prøver å stikke av. Men da bare smekker dem litt. Så kommer den tilbake. De liker seg her. Diktatorrobb. Skal jeg være helt ærlig med dere, så visste jeg ikke helt hvor jeg skulle ha enchanting tableet mitt. Jeg bestemte meg for å lage det opp i et tårn. I alle fall skal det bli et tårn. Forrøpig så er det midlertidig en, ja, det blir en glassbulb. Og nå kommer sugarcane seg inn, for vi skal lage paper, for så lage bøker. Jeg mangler en del sand for å lage glass, for å få en glassbulb på toppen. Kuene, de...
begynte å ta av. Vi kan se ut til at dette blir en liten situasjon. Så var det å lete etter en bra enchant, og det var ikke bare. Kostet mange bøker. Til slutt fikk jeg en jeg mente var bra nok, som jeg skulle bruke på pickaxen min. Fordi jeg føler pickaxe kanskje er det første og viktigste du trenger å få enchant på. Denne skal jeg da også putte mending på. Og med mending så er dette nesten den beste pickaxe man kan få. Savner kanskje fortune, men ja, det er greit å ikke få dobbelt opp med stein. Så begynte utgravinga, fordi jeg var nemlig lei av ikke å ha storage room, og nå har jeg endelig fått et svært lager. Jeg ble ikke helt fornøyd. Jeg synes det ble litt for trangt. Men foreløpig så er det her en ja, fin midlertidig greie. Jeg gjorde ferdig glassbolla. Ble ikke så verst. Jeg begynte også på en underjordisk tunnel som skulle egentlig gå hele veien til min undervannsbase. Jeg har bestemt meg for at det skal bli en nethervei til den basen, for det er ganske langt. Men jeg prøvde. Alt i alt vil jeg si at jeg er veldig fornøyd med denne episoden. Fått veldig mye. Jeg har fått en katt som jeg er veldig glad i, og han er veldig glad i meg. Bare se. Jeg har fått en sugarcane farm. Den er passord, ganske lang. Jeg har fått griser, hester. Mulder i mulle har blitt voksen. Det er Stanky, eselet sitt Stanky the Danky, sitt barn. Og ikke kåtingen. Dessverre har man ventet. Jeg har også fått alpakker. De er akkurat det samme. Og ja, fått mange kuer og mange sauer. Legg en like for neste episode, for i neste episode skal jeg bygge en landsby her, eller by. Ja, etter hvert så har jeg lyst til å få inn egne villagers, folk som skal bo der. Men jeg har lyst til å flytte da de dyrene kanskje litt til venstre for der dere ser nå. De er litt i veien. Men that's it, folkens. Jeg håper dere likte episoden, så snakkes vi. Hei, hei. Ah, vi er her igjen. Dette er dagen jeg skal starte på byen jeg skal lage. Og kanskje til og med få min første villager, min første innbygger i byen min. Så dette blir veldig spennende. For å kunne ha en by, så må man selvfølgelig ha mat. Og for å ha mat, så må jeg ha en farm. Jeg har litt dyr, men jeg tenkte, jeg må jo også ha vete. Så jeg startet på en vei som skulle gå mellom sukkerrørene og veteåkeren. Jeg tror det kommer til å bli veldig idyllisk når alt er ferdig. Men so far, so good. Etter veien var lagt i midten, begynte jeg på åkeren, og jeg har bestemt meg for å ha en 4x4 i hvert hjørne rundt et vann. Altså, i hver retning rundt vannet kan det gå 4 blokks med åker. Jeg har forstått at det er bedre å ha annenhver med for eksempel beetroots eller gulrøtter, men jeg har lyst til å bare ha en svær åker med masse gul vete, så det estetiske går over produktiviteten. Jeg fant fort ut at det å lage en åker, eller svære åker, tar lang tid. Jeg valgte også å jevne ut litt, sånn at det skulle se bedre ut. Jeg jevner ikke ut alt, så noe nedoverbakke er det. Det er mulig jeg har lyst til å rette ut det senere, sånn at det bare blir en svær, flat åker. Litt sånn amerikansk stil. Men akkurat nå så prøver vi sånn, så får vi heller endre det senere. Så åkeren ble plantet, og jeg ble fornøyd. Den skal selvfølgelig bli større. Men jeg bestemte meg for å dedikere litt tid til å plante gulrøtter ved siden av sukkerrørene. Man vet aldri når man får bruk for gulrøtter. Så jeg startet med å jevne ut et område ved siden av, og så var det samme prosedyre. Og ja, dette tok også tid. Heldigvis hadde jeg katten min Simba. For ja, katten heter nå Simba. Emilie Andersen kommenterte: katt er lik Simba, esel muldyr er lik Ducky, hesten er lik Destiny. Jeg tok ikke alle forslagene dine, Emilie, men katt er lik Simba digga jeg, fordi jeg har hatt en katt tidligere som het Simba, men han forsvant, rip. Så derfor ble jeg veldig nostalgisk og savnet Simba ekstra mye, så jeg kaller katten min Simba. Og som dere kanskje ser her, startet jeg med å jevne ut området rundt inngangen til mitt moderne hus, eller fjellhus. Rett og slett fordi det gjør det enklere å få det til å se bra ut. Jeg skal ikke jevne ut absolutt alt, så det ser naturlig ut fortsatt, og ikke bare som en flat park. Men ja, dette er starten på byen min. Den kommer til å bli majestetisk, og glede meg til å få ekte venner. Ikke bare dyr som Stanky og Kåtingen. Selv om jeg er glad i de jo. Når jeg våknet dagen etter, så jeg halve åkeren min. Jeg har jo ikke fullført den ennå. Men halve åkeren har blitt litt gulere, og det var veldig hyggelig. Det kom også noen som gikk forbi og beundret den fine åkeren min.
Dere skulle ta dere tid til å plante så mye der også, ja. Det er veldig fint, jeg vet. Så ja, jeg har fylt opp hele greia. Jeg måtte også tett under, fordi ja, hvis du bare bygger flatt over, så spåner det, ja, ymse, zombier og creepers. Det tok tid, men jeg ble til slutt ferdig. Og det er snakk om mye tid. Det dere ser meg jobbe på her, er starten på kanalen. Kanalen skal da lede båten min østover mot en elv som går ut mot havet, som går mot der vi bodde, husker dere? Undervannsbasen vår. Men det er ikke bare for å nå undervannsbasen vi bygger dette. Vi skal nemlig transportere innbyggere til byen min. Jeg tror nemlig ikke det er noen som har frivillig lyst til å flytte hit. Så vi er nødt til å tvinge noen til å bo her, i hvert fall kjenne på hvordan det er, slik at vi kan få venner. Endelig. Det tok ganske lang tid å hogge ut hele kanalen, men når jeg endelig kom til enden, så jeg, det er jo ikke samme høyde som elva. Men frykt ikke, jeg har en heismetode som kan frakte båten min oppover når vi kommer dit, men jeg trenger is. Det har vi ikke ennå, så foreløpig så må jeg bare slå båten min og ta den med opp når jeg skal flytte den. Men vi har en plan for det. Nå har jeg i alle fall muligheten til å frakte innbyggerne mine hele veien tilbake hit, og det er i båt. Og med hjelp av en arbeidsstasjon. Dere skal få se det senere. Jeg jobbet lange dager, men det var alltid verdt det. Da jeg kom hjem, så var Simba der, og han sov på fanget mitt. Jeg kan selvfølgelig ikke glemme de andre dyrene heller, så jeg matet kuene og grisene og kyllingene og alle sammen hver dag, så de får masse kjærlighet. Så var det på tide å hogge litt trær, og det var to grunner til det. Det ene var at jeg trengte wood, og jeg trenger ganske mye wood for å lage en hel by. Og nummer to, jeg må rydde plass for den byen. Jeg fortsatte å mate kuene litt, og sauna. Jeg tror vi begynner å få kugalskap. Så etter en lang, lang dag med hogging og fôring, så jeg utover åkeren min, som begynner å ta form. Vel, jeg ønsker egentlig at den skal bli ganske mye større, men jeg synes det der er en bra start. Etter å ha brukt ganske mye tid på å utvikle basen, så var jeg gira på å få litt XP og litt Nether Warts, så nå var det på tide å gå og sjekke ut den gamle hula vår og dra til Nether. Det ser fortsatt, ja, akkurat likt ut. Har ikke fått gjort så veldig mye her ennå. Så skal jeg prøve å få skaffe litt mer Nether Quartz. Jeg har lyst til å gjøre ferdig den Nether-portalen. Jeg hadde ikke clearet av Nether Fortresset som var like ved, og bestemte meg for å gå gjennom alt. Og der fant jeg diamant armor som jeg kan gi til, vel, kåtingen får han ikke, for han er ikke den beste hesten, men kompisen hans får det. Kompisen har ikke et navn ennå. Jeg endte med å gå gjennom basically hele fortresset, og drepte så å si alt jeg kom over. Og så gikk det opp for meg, jeg hadde gått meg vill. Og jeg begynte faktisk å bli litt engstelig, fordi alt så likt ut. Dette er så typisk meg. Jeg gikk langt, og lenger og langt. Vel, skal jeg være helt ærlig med dere, så tror jeg ikke jeg gikk så langt, men jeg gikk i sirkler. Og greia er at faller jeg ned i lavaen, eller blir drept av noen dyrene her, så er jeg ferdig, for dette er hardcore. Dør jeg, så er saven over. Etter en god stund og en del mat etter, så fant jeg utgangen. Jeg var lykkelig, jeg hadde fått tak i det jeg trengte, og dro tilbake til min fremtidige by. Det første jeg gjorde var så klart å gi kompisen til kåtingen, eller det er vel kanskje mer enn kompis også, sin nye diamantrustning. Jeg tror han ble veldig glad. Jeg la også merke til at en ku hadde klart å komme seg ut av inngjæringa, og jeg tror helt ærlig at kugalskapen den begynner å ta overhånd. Ouch. Dette må vi gjøre noe med snart. Jeg bestemmer meg videre for å begynne på farm, så den første farm jeg skulle lage var en helt enkel, automatisk chicken farm. Og chicken nuggets. Og man skulle tro at det var den enkleste ting i verden, men jeg klarte seriøst å falle ned i lavaen. Og i hodet mitt så tenkte jeg, ja, jeg bare spiser litt, fordi ja, jeg slutter jo å brenne. Eventuelt. Og så gikk det opp for meg. Jeg slutter faktisk ikke å brenne. Og klarte akkurat i siste liten, etter litt panikk, å plassere vann så jeg slukka. Med ett hjerte igjen.
Så klart det på en sånn måte jeg skal dø hvis jeg først skal dø på en save der. Og husk folkens, dette hardcore. Dør jeg, så saven over. Etter å nesten død bestemte jeg meg for å fullføre kanalen. Slik at jeg kunne hente min beste venn, for jeg skal i alle fall ikke dø alene og ensom. Og jo, før du skriver i kommentarfeltet, jeg har Stanky, jeg har Kottingen, men de prater ikke. Jeg trenger en ekte venn, en villager. Og ja, folkens, han kommer til å ville bo hos meg i byen min helt frivillig etter at jeg har gitt han Stockholm-syndrom. Det tok litt tid, men jeg tror det blir verdt det når jeg får en ny bestevenn. Jeg ble til slutt ferdig med kanalen, og da må den selvfølgelig testes. Jeg vil ikke si det en super lang kanal, men det kommer definitivt til å spare meg tid på sikt. Ja, jeg fornøyd. Tenker å pynte litt på den senere, men akkurat nå så det funksjonen jeg trenger, og ikke at det skal se bra ut. Siden jeg da ønsker å ha en ny bestevenn, så må den selvfølgelig ha et sted å bo. Dette blir ikke det peneste huset. Skal jeg være helt ærlig med dere, folkens, så grunnen til at jeg ønsker meg en bestevenn at jeg har lyst på mending. I alle fall i starten, så det huset her blir litt sånn provisorisk. Vi skal selvfølgelig bygge en skikkelig fin medieval by, men ja, han får en liten platting, det det han får. Koselig nok. Jeg hadde ikke nok på meg til å fullføre taket, sånn akkurat nå, og orket ikke å hente, men dere ser hvordan huset blir, veldig, veldig enkelt. Og nå skal vi snart hente vår beste venn. Grunnen til at jeg lagde denne kanalen her er fordi den går til en elv, som dere vet, her. Og her ønsker jeg da å få en heis etter hvert for båt, men da trenger jeg is, så det har jeg ikke ennå. Men denne elva går til havet, og helt nordvest i havet så ligger det en village, det husker jeg fra da jeg utforsket. Og her skal vi hente vår beste venn. Og der villagen! Hallo, min fremtidige beste venn! Det to måter å frakte, effektivt i alle fall, villagers på. Det ene i båt sånn som det her, du kan også gjøre det på land, men da det selvfølgelig kun nedover. Den andre teknikken får dere se veldig snart, men det å plassere en workstation. Drepe han i sand. Men han tilgir meg nok, når han ser hvor fin byen Som dere ser går han opp mot workstation, jeg plasserer ned båten igjen så han setter seg inn, og så seiler jeg hjem. Og derfor har jeg også en kanal som gjør det veldig mye enklere for meg å skaffe flere bestevenner, for vi må ha flere, så klart. Jeg vet ikke hva bestekompisen min skal hete. Kanskje dere kan kommentere det under forslag til hva han skal hete. Men bestekompisen min var litt usikker. Han visste ikke helt om han ville komme opp her. Og valgte i stedet for å komme opp til meg og gå til de dødelige raidersa der borte. Veldig bra. Bare fordi jeg har kidnappet deg bittelitt. Jeg skal ikke lyve. De hadde stått og sett på oss ganske lenge, og jeg begynte å bli redd for at de skulle komme og drepe kompisen min. Jeg var ganske sikker på at jeg skulle klare å ta dem, men hvis jeg hadde mistet han her, det hadde vært så lei meg. Heldigvis så klarte jeg akkurat å komme unna, det ser ut som jeg på vei til å angripe. Alt i alt vil jeg si at Mission Beste Venn er en suksess. Vi kom hjem akkurat til det var kveld, så han kan teste sin nye seng. Til tross for et forsøk på å ha overnattingsbesøk, jeg hadde to senger der så vi kunne sove sammen, så var ikke han gira på å sove, så jeg måtte gå og legge meg alene. Men når jeg våkna, så var han borte. Hæ? Har han stikket fra meg allerede nå, bare fordi jeg kidnappet han? Det jo det bestevenner gjør, kidnappe hverandre. I høy og hast gikk jeg på kanalen min for leteteren, og på vei tilbake så jeg at han hadde ikke gått så langt. Så jeg vil si at det kom noe godt ut av dette. Jeg lærte at jeg måtte mure bestevennene mine inne for at de ikke skulle stikke av. Jeg lærer noe nytt hver dag. For at han skulle føle seg litt mer hjemme, satte jeg opp en potteplante med en kaktus. Vær så god. Jeg ga han et nytt yrke, som bibliotekar. Som dere ser, så tar jeg han vekk og plasserer han på nytt, gang på gang på gang, og jeg gjør dette helt til jeg får en mendingbok, så jeg kan kjøpe mendingenchant ved hjelp av emeralder. For de av dere som ikke vet hva mendingenchant gjør, så gjør det at våpnene mine basically varer for alltid, og det vil jeg nå som jeg har enchantet våpnene mine. Etter cirka 3 Minecraft-dager fikk jeg endelig en mendingbok der. Så når jeg tar et trade med en,
så har han den boka for alltid. Deilig. Yeah. Ok, så jeg klar over at veldig mange vil kalle dette kynisk og manipulerende, men den mending-boka som kompisen min selger, den var litt for dyr. Og en måte å få det billigere på er å få han til å bli zombie, og så er det jeg som kurereren, så han blir glad i meg og selger boka billig. Så det jeg gjør er at jeg sender en hær av zombier til å angripe han så han blir en zombie selv, så kurerer jeg han. Det ser litt ut som han vet hva som kommer til å skje, men frykt ikke kompis, dette kommer ikke til å gjøre vondt lenge. Det er snart over. Så etter å ha gått litt frem og tilbake for at de skal angripe villageren, så blir han endelig en zombie. Halla bro, jeg skal redde deg. Frykt ikke, jeg er din gode venn, Rob. Å kurere han er ikke supervanskelig. Jeg kaster en splash potion of weakness, og så gir jeg han gulløple. Så snill er jeg. Så rister han litt, og etter en liten stund, så blir han helt frisk, og jeg får en billigere bok. Som dere ser koster noen mening-boka 7 emeralds, og en bok. Det er mye bedre enn 36 som det kostet før. Det var det, folkens. Hvis dere vil ha mer Minecraft, så vet dere hva de må gjøre. Trykk like, gjør den blå. Kommenter om dere vil ha mer Minecraft, så ses vi i neste stream eller video. Bestevennen min sier ha det. En ny episode av Rob er hardcore i Hardcore Minecraft. Det er veldig lenge siden, og mange tror sikkert jeg har dødd. Svaret er, nei, jeg har ikke dødd helt ennå, og selvfølgelig så hadde jeg laget en video dersom jeg hadde dødd. Jeg fortsetter denne serien så lenge dere ønsker, så legg inn en like hvis dere vil jeg skal være raskere med neste episode, eller til jeg eventuelt dør. Når jeg dør, så er denne serien over, fordi i Hardcore Minecraft så er man død. Når man dør, man respawner altså ikke. Det gjør alt litt mer spennende, og det er gøy å se hvor langt vi kan komme. Som dere ser, så startet jeg med å farme ganske mye wood. Jeg har nemlig en storslått plan. Jeg skal nemlig oppgradere og gjøre kanalen jeg har laget tidligere enda penere. Eller, la meg være helt ærlig. Jeg er klar over at den var stygg som rakkeren. Men det skal endres. Og til det trenger jeg to ting. Jeg trenger wood, og jeg trenger stone bricks. Denne kanalen lager jeg med inspirasjon fra en video hvor en person lagde en havn, og jeg likte veldig godt kombinasjonen med stone bricks og spruce wood. Jeg tror jeg skal klare å lage noe litt kult med det. Jeg følger altså ikke en guide, og dette er helt mitt eget design med inspirasjon. Så ikke si at jeg kopierer, hæ? Jeg sier ifra når jeg kopierer, det er jeg ærlig om. Rob er kanskje en pleb, men han er ikke en tyv. Jeg startet designet med en halvsirkel, eller søyle om du vil. Jeg ville få det til å se litt sånn antikk ut. Vet ikke om det er det der, men jeg høres veldig profesjonell ut nå. Og helt ærlig så likte jeg ideen om hvordan det kom til å se ut. Så det skal være stone brick foran, og bak skal jeg ha wood, spruce wood, elsker spruce planks. Testa om noe annet passer bedre, men spruce is life. Jeg vet ikke, jeg synes det allerede begynner å se bra ut. Og med lys og kanskje noe foran, så kan det se veldig bra ut. Jeg har lyst til at det skal være en slags rekkverk av stein som båtene kommer igjennom. Hva synes dere? Ser det greit ut? Jeg liker det i alle fall. Videre tenkte jeg å prøve å adde litt detaljer som rekkverk foran, eller mellom de søylene. Men det føltes ikke helt riktig ut. Og helt ærlig så synes jeg det ser bra ut sånn. Når det rekkverket er foran og med de lampene, det ser ikke så verst ut. Jeg tror det kan bli veldig bra. Videre så kom jeg jo på at jeg måtte ha noe form for sikring. Altså, villagerne som kommer hit, de er her 100% frivillig. Men alle kan ha en dårlig dag og stikke av, så vi må ha noe å sperre med. Så var det bare å fullføre designet på hele kanalen. Ikke bare var kanalen ganske lang, men jeg trenger også mye ressurser. Og jeg var også usikker på hvordan alt skulle bli symmetrisk eller se bra ut. Så alt tok veldig lang tid, men jeg var helt sikker på at jeg kom til å bli fornøyd. I taket ville jeg også ha spruce planks,
Men for å gjøre designet litt mer realistisk, og for å få litt detaljer, så ville jeg ha selve spruce-trestammen som en slags bærebjelke. Synes det ser veldig bra ut. Jeg var litt stolt av det her. Det er lov. Jeg måtte jo så klart ta litt pauser og nyte tidligere byggverk. Eller byggverk, det var litt farm. Og så var det tilbake å fikse kanalen. Det ser ikke ut som mye jobb, men det tok ganske lang tid. Etter langt om lenge og lenger enn langt så ble jeg ferdig. Eller tilnærmet ferdig. Og jeg bestemte meg for å pause litt med AFK Fish Farmet. Så takk for tipset til dere som skrev det i kommentarfeltet. Gjerne fortsett å gi meg tips. Men etter å ha AFK Fish Farmet i ganske mange timer, så skjedde det noe forferdelig. Jeg merket det var noe som ikke stemte, og det var veldig mange mobs ute. Jeg så døra var ødelagt, og jeg fryktet det verste. Jeg brukte litt tid på å clear området, drepe alle de slemme. Bare tilfelle villageren fortsatt var i livet. Phantoms fløy etter meg. Men med min nye rustning som var enchanta, og min enchanta bow, så var ikke dette noe problem. Etter å ha kjempet hele natten, drepte jeg de siste skelettene som var der. Gikk inn for å sjekke en siste gang om villageren var i nærheten. Men han var borte. Jeg fant han ingen steder. Min beste venn, som 100% var her frivillig, var død. Jeg hadde en mørk periode. Jeg stirret på huset hans. Jeg mimret om gode stunder vi hadde sammen. Jeg hadde kjent han i hvert fall noen timer, som er mange Minecraft-dager. Jeg hadde mistet all motivasjon i livet. Men så kom jeg på. Jeg er ikke en person som gir opp. Selv når det er så mørkest, så må jeg kjempe. Jeg måtte finne en ny beste venn. Men før jeg kan få en ny beste venn, eller flere beste venner, så var jeg så klart nødt til å lage et trygt sted for de nye. Et sted hvor de kanskje til og med kunne få lyst til å formere seg, bli fler. Kanskje jeg får evig bestevenner. Så etter å ha tatt ut alt jeg har av nødvendige materialer, i alle fall det jeg hadde så langt, så var det på tide å jevne ut et område. Og dette, folkens, er et hus jeg følger en guide på, så 100% kopi. Det er et formeringshus, pøkehus, vel, kjært barn har mange navn. Basically et hus med mange senger. Og utenfor huset så skal vi lage et marked. Jeg tror det kommer til å se kult ut, og passer i stilen vi skal ha på resten av byen. Så, som dere ser, følger jeg guiden og la først mønstre, sånn som han gjorde. Ved å legge mønstre rundt så var det lettere å holde oversikt. Og når dere ser hvordan huset blir, så kommer dere til å skjønne hvorfor jeg ikke klarte å lage det her på egen hånd. Jeg jobbet fra morgen til kveld, og kveld til morgen, og når jeg sto opp så jobbet jeg videre. Som ramme brukte jeg spruce, som jeg skrella. Det ser ikke så veldig bra ut akkurat nå, men med alle andre detaljer, så ser det ikke så verst ut. Jeg endte så klart med å bruke veldig mye spruce, og måtte derfor gå og sanke litt mer. Tiden gikk, og jeg var straks ferdig med første etasje og skulle begynne på andre. Noe som skulle vise seg å være veldig bra timing, fordi det kom en gjeng og skulle mobbe meg. Og hva gjør jeg med mobbere? Skyter dem med pil og bue. Vel, ikke på ekte, men i Minecraft. Så etter at de slemme mennene var jagd vekk, fortsatte på taket, og jeg hadde kommet et stykke. Dette tok tross alt ganske lang tid, spesielt med tanke på at jeg ikke kunne fly, det er ikke creative. Så jeg var nødt til å bygge meg opp og rundt for å klare å komme til der jeg skulle bygge. Men jeg skulle bli ferdig med pøkehuset, hvis det er lov å si. Etter å ha fullført hovedhuset, som dere skal få se etterpå, så begynte jeg på markedsdelen. Når jeg sier markedsdelen, så mener jeg litt sånn julemarkedstemning. Vel, det blir ikke jul, men dere kommer til å skjønne hva jeg mener. Det blir et teltområde, hvor jeg da plasserer de ulike traderne, altså villagerne, som jeg da får for eksempel en chattingbooks fra, eller andre ting. Slik at det er lett å sortere og kjøpe når den tid kommer. Og denne markedsdelen kan jeg også utvide senere, men foreløpig så skal jeg ha to sider som stikker ut fra huset. Taket består av hvit og rød ull. Heldigvis så hadde jeg ganske mye ull, for ja, jeg har nok dyr.
Jeg har også laget en lokkemekanisme, så når jeg får de traderne jeg vil ha, så låser jeg dem inne. Frivillig, selvfølgelig. Og sånn ble parrehuset, eller pøkehuset, eller hva dere har lyst til å kalle det. Her skal traderne bo, og det var på tide for meg å gå og finne en ny bestevenn. Faktisk så trenger jeg beste venner, fordi man trenger så klart to for å få barn. Og jeg er faktisk veldig fornøyd med kanalen. Og etter å ha gått lenger enn langt, ja da, så fant jeg en av mine nye bestevenner. Han sitter og nikker, for han er meget fornøyd med kanalen han også. Veldig bra, ja, rekverk. Han var litt skeptisk, men jeg dyttet han litt inn. Og så måtte jeg sette opp et gjerde, fordi dere vet, de stikker av. Og så over for å hente nummer to. Jeg dro med en gang. Tok han med tilbake. Han også var litt skeptisk. Han var ikke helt villig til å gå mot der han skulle bo. Men etter litt overtaling så kom han også. Hei! Hils på din nye... Vel, det er vel strengt tatt kjæresten din, fordi dere skal lage barn. Dere er en skikkelig vakker bondefamilie. Og så må jeg kaste litt brød på dem, fordi de liker loff. Så jeg mener. Og de skulle ikke bare ha litt brød. De tok bare alt brød, og lagde ikke barn engang. Så jeg måtte hente enda mer brød. Heldigvis så hadde jeg laget en åker tidligere. Smalt ut ganske mye mer brød. Jeg var litt irritert. Kan du ikke bare lage barn? Å fy fader, det tok alt sammen, ja. Det så ikke ut som de var så veldig gira på å repopulere gården. Å, vent da! Hohohoi! Se der! Her kommer det barn. Let's go! Se på han lille rakkeren der. Endelig så har jeg tre hele bestevenner. Og disse skal bli traders senere, så... Forhåpentligvis så kan jeg kjøpe ting som jeg trenger. Så, det gikk opp for meg at jeg trenger veldig mye brød. Og for å lage veldig mye brød, må jeg ha veldig mye hvete. Så det var på tide for meg å ikke bare ha åkeren her, jeg måtte faktisk høste også. Og så på nytt. Hver innhøsting gir ganske mye hvete, så jeg håper at dette skal holde for en stund. Så, etter å ha lagd villagerne et trygt sted å være, bestemte jeg meg for å prøve å AFK fish farme litt. Fordi nå var de tross alt trygge. Eller var de det? Da jeg var ferdig med å AFK fish farme, gikk jeg ut. Jeg var helt sikker på at jeg var trygg, og at villagerne mine ikke var forsvunnet enda en gang. For jeg hadde tross alt brukt ganske mange timer på å få dem frem og tilbake, flere ganger allerede. Men allerede da jeg så at huset var mørkt, jeg kunne ikke se villagers noen sted, så ante jeg ugler i mosen. Jeg... febrilsk løp gjennom huset, og det eneste jeg fant var de stygge iron golemene. De som skulle passe på dem, og så gikk det opp for meg. Jeg hadde ikke vinduer i andre etasje. De må ha hoppet ut og blitt slaktet av zombier. Mange timer tapt. Det var altså på tide for meg å gå og hente villagers enda en gang. Problemet var at denne gangen måtte jeg gå enda lenger. Jeg måtte lage en fake kanal, eller kunstig kanal, for å komme meg til en by som var veldig langt inn, fordi jeg hadde tømt den andre byen for villagers. Det er ikke min skyld at de hopper ut av vinduet og dreper seg selv. Den gode nyheten er at jeg fant en by med ganske mange villagers, så fra nå av er vi good. Jeg kidnappet selvfølgelig en av dem, helt frivillig. Leverte han hjem, og så var det på tide å hente nummer to. Men denne gangen skulle det ikke være like lett. Så etter å ha hentet villager nummer to, eller bestvenn nummer to, så prøvde jeg å få han til å komme opp. Men det var et eller annet som ikke stemte, og han ville ikke høre etter. Jeg prøvde å få han til å sitte i båten. Det ville han ikke. Jeg hørte hornet, og det gikk opp for meg. Jeg var under angrep. Et raid var ute etter å ta meg, og jeg var ikke engang i byen min. Villageren løp for livet sitt. Jeg måtte stoppe han. Hvis han løper vekk fra meg, så er han ikke min beste venn. Så jeg løp etter villageren for å prøve å få han til å sitte i en båt. Bare for å holde han trygg, selvfølgelig. Etter å ha fått han i båten, prøvde jeg desperat å ro meg inn til byen min for å holde villageren trygg. Jeg trenger ikke å forklare at det å ro på land var ikke særlig effektivt.
Og jeg bestemte meg for å heller kjempe mot raidersa og satse på at jeg klarte å holde han trygg. Kampen gikk ganske greit. Jeg har ganske bra rustning og jeg har en magisk bue som skyter flammer. Det var enkelt nok. Men vent. Raid barn fortsatte opp. Det gikk opp for meg at kampen var så vidt begynt. Jeg kjempet hardt. Jeg kjempet lenge. Jeg forsøkte å holde de unna han så godt jeg kunne. Og helt ærlig så var ikke raidersa noen match for bua mi. Det så ut til å gå greit. Raidet varte utrolig lenge, både dag og natt. Og det kom til og med en svær okse som charget mot meg og prøvde å stange meg ned. Uten den magiske bua mi så hadde jeg sannsynligvis vært ferdig. Jeg kjempet hardt, men halvveis inne der så hadde vi et rart øyeblikk med vibing. En trollmann drev og vibet i båten med min beste venn nummer to. Ser ikke ut som han likte det så veldig godt, så jeg drepte den. Jeg er ikke sjalu altså, lover. Og selv om raidet varte veldig lenge, så fikk jeg faktisk en Totem of Undying. Så noe godt har det kommet ut av det. Totem of Undying kan jeg bruke som en slags sikkerhet. For hvis jeg dør med Totem of Undying, så skal jeg visstnok respawne, eller komme tilbake i livet. Så forhåpentligvis så kan jeg bruke det mot dragen og kanskje andre skumle bosser. Og Totem of Undying kommer ekstra godt med, siden dette er hardcore og, ja, jeg trenger ikke å si det igjen, men dør jeg, så er jeg død. Ah, jeg sa det igjen. Så etter en kamp som har vært i nesten to Minecraft-dager, klarte jeg endelig å få victory, noe som også gjorde at jeg fikk en achievement, Hero of the Village. Selv om dette var utenfor villagen, og det var kun én villager jeg kjempet for, så var det min beste venn, og jeg syntes jeg fortjente det. Nå kunne jeg endelig ta med villager, eller bestevenn nummer to, til byen og vise han hvor flott det er der. Og vise han at det ikke går an å ta selvmord fra andre etasje, fordi jeg har lagt glass der nå. Dere kommer til å være mine beste venner for alltid. Nei, men helt seriøst, de er frivillig. Tror jeg. Jeg tror bestevenn nummer to, eller dette er vel bestevenn nummer fem eller sånn, men han var litt mindre skeptisk og gikk rett inn. Han var helt klart veldig fornøyd med stedet jeg laget til den, og han tok på seg rollen som bonde. Og så måtte jeg kaste litt loff på dem, så de hadde loff å tilby hverandre. Sja mener. Og på den måten så skulle vi få nummer tre bestevenn.